kanalen. I dag skal vi ta opp nok et interessant tema, så jeg setter over til studio. Ja, da ønsker jeg velkommen til et svært så uformelt, men forhåpentligvis hyggelig seminar i Stavanger. Altid kjekt å være i Stavanger, en av mine favorittbyer. Her rota jeg meg masse bort i Nordsjødykkerne på midten av 2000-tallet, ikke sant, Kurt Orm? Jo. Så jeg har god erfaring med Stavanger, det har jeg virkelig. Grunnen til at vi her er selvsagt for å snakke om menneskerettigheter, og også for å gjøre litt ære på en ung kvinne her litt senere. Dette skal være veldig uformelt, og formålet med dette seminaret, og det blir også tapet og sendt ut til forhåpentligvis veldig mange hjem der ute, det er å synliggjøre hvor omfattende disse menneskerettighetsbruddene er i landet vårt. Vi som har jobbet med det lenge, vi vet jo at dette er et veldig alvorlig problem i Norge og berører fryktelig mange mennesker. Men litt av målet mitt med det seminaret i dag er å få fram folk her på podiet som kan fortelle kort om rettsbrudd eller menneskerettsbrudd på ulike områder. Og forhåpentligvis, og litt av formålet da, er at veldig mange mennesker kan kjenne seg igjen i at dette ikke nødvendigvis er enkeltsaker, men at dette er brudd satt i system, og kanskje det vil hjelpe mange mennesker på veien videre, fordi at man forhåpentligvis da ikke vil føle seg så alene lenger. Så som sagt, dette skal være en positiv ånd, og det skal være fylt med litt humor og glede, men samtidig så skal vi undersøke alvoret at dette er mye de problemene vi alle kjemper med, og jeg kjenner jo en del av det her nå, de gjelder ikke bare deg eller din familie, de gjelder fryktelig mange, og at det er et system som vi må kjempe mot. Litt om opplegget, det er altså at jeg skal kort introdusere litt om noen helt generelle, ta noen sånne generelle bilder på layouten her og forklare litt om det. Og så skal jeg ha litt kort intervju med noen forskjellige mennesker som har da opplevd menneskerettsbrudd på kroppen fra ulike rettsområder. Så da blir det en slags sånn, ja, jeg blir en slags intervjuer da, og så forteller da en del folk om sine erfaringer. Så det er bare å mane seg opp til de som vil, og komme opp her og fortelle litt. Som sagt, dette er uformelt, og her skal vi støtte hverandre og backe hverandre opp. Og forhåpentligvis blir noen erfaringer riktig. Grunnen til at vi var samlet her, var fordi at Ruth og Jan og jeg, vi var i Spania for noen uker siden. Og der møtte vi på en som mange av dere sikkert kjenner fra Portveien, Jarl Goli. Og han sitter i Spania og opplever det han opplever sin form for menneskerettsbrudd, det at han ikke får treffe datteren sin. Og det er selvsagt tøft å sitte alene i Spania og vite det at han opplever at han da ikke får ha samvær med sin datter. Og det er også et menneskerettsbrudd, dette med samværssabotasje, ikke sant? Så han kan jo da lett kjenne seg igjen i når Ruth fortalte sin historie som bestemor at hun ikke får sett sitt barnebarn. Så er det jo lett for han å kjenne seg igjen i de samme mekanismene, at selv om de på en måte kjemper for ulik plattform, så er det de samme menneskerettsbruddene det dreier seg om. Og det dreier seg jo om, som mange av dere etter hvert er godt kjent med gjennom disse dommene fra menneskerettsdomstolen, at Norge med vilje bryter EMK artikkel 8. Og det sitter en nordsjødykker bak her som i 2013 så fikk jo dykkeren også medhold i at EMK artikkel 8 var krenket. Så det viser at Norge bryter EMK artikkel 8 på en rekke ulike rettsområder, så det er ikke bare relatert til barnevernssaker. Og det er veldig viktig å vite at det er et systematisk svikt i disse menneskerettighetsbruddene som da rammer mange av dere som sitter her. Og det å kjempe alene om disse krenkelsene, det er, som vi alle vet, fryktelig tungt. Og derfor så er det så viktig at man tør å komme fram med sine historier og være åpen om det, og vite at det er veldig mange som faktisk er i samme situasjon. For det er sånn man bekjemper menneskerettighetsbruddene. Og nå vet du jo at Norge er i en internasjonal krise, i hvert fall juridisk sett, for nå er den norske menneskerettsbruddene på alvor avslørt. Og det skal veldig mange av dere som sitter her i dag være veldig stolte av å være en del av. Fordi at det er et fellesskap som har gjort at vi har klart å løfte dette internasjonalt. Sånn at faktisk verden er ute og skjønner at det glansbildet man hadde av Norge, det er i ferd med å slå alvorlige sprekker.
Det trenger vi som nasjon, fordi at vi har levd på en menneskerettsbløff i alt for lang tid. Og nå har altså Norge dømt 7 ganger på et drøyt år i menneskerettsdomstolen i barnevernssaker, og ingen land i Europa er i nærheten av å ha slik rekord. Tar vi Russland for eksempel, så Norge har hatt et veldig nedlatende forhold til, i forhold til de massive menneskerettsbruddene som begås der, så det langt færre EMK artikkel 8-krenkelser i forhold til Russland i samme tid enn hva det i forhold til Norge. Og Russland har altså en befolkning som 50 ganger så stor som vår. Så det sier litt når da den europeiske menneskerettsdomstolen til nå har dømt Norge 7 ganger, og det ligger 33 eller 34 saker til vent som også skal pådømmes nå i kort tid. Så forsøkte da staten febrilsk for å trenere disse prosessene og klage de to siste domfellelsene, denne Hernhult-saken og Pedersen-saken, inn til Storkammeret. Altså de ønsket en ny, de ønsket rett og slett omkamp om denne Lobben-dommen, som kjent for de fleste. Og det ble jo da avvist i september for en knapp måned siden. Og det betyr jo da at Lobben-dommen, som den storkammerdommen som ble fattet i september i fjor, den ligger til grunn for de andre barnevernsdommene som nå, hvor Norge da må regne med å få enda mer juling. Jeg tror at Norge kommer til å bli dømt i veldig mange av de sakene i grunn nå, og det ligger i kortene når denne Lobben-dommen da fører premissene for de andre sakene. Men Lobben-dommen, den har jo skapt en rekke nye problemstillinger etter at Trude Lobben og sønnen vant i fjor, fordi at Norge har da oppført seg som en bortskjent liten drittunge og nektet å forholde seg til den dommen. Og for så vidt også de andre 6 dommene der Norge er domfelt. Og da har du altså da en barneminister som jeg er svært kritisk til, som er alt for umoden, og som ikke da, på tross av det verdisynet han forsøker å presentere for folket, da åpenbart viser at han gir blaffen i de menneskene som da har vunnet disse sakene, med de konsekvenser det får. Nå kommer sikkert Trude her litt senere, og kan forklare litt om hvordan den følelsen av vunnet i Storkammeret er, og så har hun enda ikke sett sønnen sin i løpet av det året som har gått, ikke sant? Og det er fryktelig også for oss som er i det teamet rundt, å se det at vi føler oss på mange måter maktesløse. Du har en dom, men du har altså et norsk styresett, Storting, regjering, domstol og så videre, som da ikke respekterer den dommen. Og det har jo ikke konsekvenser bare for Trude, for hvis vi aksepterer at Norge oppfører seg på denne måten, så får det selvsagt konsekvenser for alle. Og det er jo hele poenget med staten, at de tenker som så at hvis vi trenerer Lobben-dommen, og den ikke får konsekvenser for henne, så vil det heller ikke få konsekvenser for de resterende sakene. Da vil konsekvensen av en dom i ND være rett og slett at man får utbetalt et pengebeløp på et par hundre tusen kroner, og that's it. Det er jo ikke derfor man går til ND, man går jo selvsagt hvis man da har opplevd å få barnet sitt urettmessig fratatt fra den norske stat, eller fra det offentlige Norge, så er det rett og slett selvsagt fordi at man da har barnet sitt tilbake igjen. Og det er jo det ND har sagt, at Norge krenket Trude Lobben og alle de andres rettigheter i forhold til EMK artikkel 8, og dermed så har altså Norge da urettmessig tatt barn fra disse biologiske familiene. Så enkelt er det. Men så har vi altså på den andre siden, og jeg tror det er veldig viktig å vite det at vi kjemper i et system hvor det vi mot de, og så ærlig tror jeg med å være at dette en kamp mellom vi som kjemper for menneskerettigheter og de som kjemper for den norske stat. Og de er det veldig mange av, fordi at i dette samfunnet vi bor i, så er det veldig mange som har en veldig sterk tilhørighet og lojalitet til den norske offentligheten. Og da blir jo vi automatisk i et slags mindretall. Desto viktigere er jo den kampen vi fører, ikke bare for oss selv, men også for alle andre. Og det er derfor det er veldig gledelig at jeg kan med hånd på hjertet skryte alle dere som har vært her nå, for jeg vet jo at alle dere som er her nå har en issue mot den norske stat, og det skal dere være fryktelig stolt av. Det er det som bringer verden fremover, ikke det motsatte. Dette er tatt fram fra, dette er Europarådets veldig enkle mal på hvordan du skal reparere en dom i menneskerettighetsdomstolen. Den er så enkel at til og med en 5-åring ville forstått dette her. Ropstad og Co. forstår det ikke. Poenget er altså at Norge da, hvis vi tar denne Lobben-dommen da, og de respekterende andre dommene, så er altså Norge dømt i den europeiske menneskerettighetsdomstolen for svært alvorlige krenkelser.
Og det utløser jo en rekke tiltak som Norge da må følge opp, forpliktet til å følge opp, i forhold til å reparere disse dommene. Og her har du på mange måter, her har du Norge, her har du Trude Lobben eller noen av de andre som eventuelt sitter her i dag. Og dette er altså konsekvensene av å reparere en dom. To dager etter at Norge ble dømt i Storkammerfjord, så skrev stortingsrepresentant Ulf Leirstein en mail til Ropstad som spurte: «Nå er Norge dømt i Storkammeret, verre blir det jo ikke, hva gjør vi nå?» Og så sier da denne unge Ropstad at «Jo, nå skal du høre her, herr stortingsrepresentant, vi betaler et beløp til Trude, og så er vi ferdig med saken.» Jo mer provoserende er det knappt å få, men det var altså hans mantra, og det kan du alle lese ut, og det er konsekvensen av dommen. Og det vet man jo selvsagt ikke er konsekvensen av dommen. Konsekvensen er veldig enkle. Du skal altså da viske ut krenkelsen, altså konsekvensen av krenkelsen. Du skal gjenåpne om nødvendig rettsprosessen i Norge. Du skal oppheve de dommene som har vært i Norge. Du skal gjeninnføre da reetablere kontakt mellom da barn og familie. Og du skal sørge for at de som er krenket skal stille som om krenkelsene så langt som mulig aldri hadde skjedd. Veldig enkelt. Som sagt, selv en femåring hadde forstått det. Ingen av de tingene som står på tavla der har Norge løftet en finger for å gjennomføre. I stedet så har man gjort det motsatte. Man møtte Trude, som da ønsket å sende et bursdagskort til sønnen sin. Hun hadde jo fått medhold i Storkammeret om at den dommen, altså det å frata henne foreldreansvaret, var ulovlig. Så hun møtte opp på skolen med et veldig flott bursdagskort. Jeg så det til og med før hun sendte det. Hun spurte hva syns hun om dette. Så da, super, så jeg, go ahead. Og der står det: gratulerer med 11-årsdagen, sønnen min, og gratulerer med seieren i ENE. Og det gikk hun da på Fjell skole i Drammen og skulle levere. Og ble møtt med et helvete uten like, hvor det kom da politibiler, og hun ble da ilagt et besøksforbud med trussel om fengsel på grunn av dette. Det er Norge anno 2019, altså. Så det var liksom takken for at hun da hadde vunnet i ME, ikke sant? At hun da ble møtt med et halvt års besøksforbud, og hvis hun bryter da dette besøksforbudet, så får hun da fengsel. Det sier jo ganske mye om hva slags respekt Norge legger i det å bli dømt i Storkammeret. Jeg trodde ikke det med mine egne ører, men du, når du prøver å presentere dette for den politiadvokaten som hadde utstedt dette besøksforbudet, så møter du selvsagt bare stille dører. Det har altså tilsynelatende ingen konsekvens, og sånn har det da vært i dette året som har gått, at det har vært å kjempe mot norske vindmøller, for å bruke det begrepet, for du føler at du ikke kommer noen vei. Nå har domstolen altså brukt ett år på å behandle denne saken, som domstolen i menneskerettsdomstolen har slått fast er brudd på EMK, og de har enda ikke klart å fatte en avgjørelse om å gjenåpne saken. Og Høyesterett, som hadde denne saken til behandling, denne gjenåpningen, de sa at nei, det er jo ikke vi som ble dømt i EMD, det var tingretten. Så dermed så må saken gjenåpnes i tingretten, for vi er ikke oss de klager på. Så det er en ansvarsfraskrivelse, jeg tror veldig mange av dere kan kjenne det enig i, som er helt eksepsjonell. Så da altså sitter Høyesterett og nærmest latterliggjør en og sier nei da, vi har ikke noe, det er ikke vårt ansvar, skyld på tingretten. Og så setter de saken til tingretten, og så nå har da Asker og Bærum, som har saken nå, Asker og Bærum tingrett, de har enda ikke fått opp farta. Så den saken er fortsatt, den ligger fortsatt i systemet. Og hvorfor gjør den det? Jo, det er jo selvsagt for å trenere disse prosessene. Og det er klart, det får irreversible konsekvenser for Trude. Men uansett hvordan man sørger venner på det, så betyr det at Norge ett år og en måned etter at den dommen falt i Storkammeret, fortsatt krenker menneskerettighetene til Trude og hennes sønn. Og antageligvis så vet ikke sønnen til Trude at han har vunnet igjen det, fordi at staten har gjort hva de kan for å holde det hemmelig for ham. Så det er altså det vi kjemper mot. Og hvis man ikke tar innover seg at dette er et system som med vitende og vilje bevisst krenker menneskerettighetene til tusenvis av mennesker, så har vi kommet veldig kort. Fordi at da er det litt sånn som det står på denne plakaten her.
Time to Rethink Our Society, og 12. på mandag så skal tusenvis av mennesker på New Zealand ut i gaten og protestere mot sitt barnevern og sitt rettssystem. Og jeg ble for seg heldig og fikk dra til New Zealand rett før koronaen inntraff, og traff mange interessante mennesker der. Og vi har nok litt å lære kanskje om New Zealand i forhold til det å ha litt sånn passion for justice. For der var det en... Jeg ble i hvert fall veldig inspirert av å se både Maorien, altså disse urfolkene, og hvordan de på en måte ikke lot seg tråkke på av... Og de møtte opp utenfor dommere, og de møtte ut utenfor advokater, og de sto med roperter, for det var... Det er ifølge loven i New Zealand full lov. Men som sagt, og de sendte meg den her, i og med at de skal ha denne markeringen på mandag. Men det er jo litt der vi er, føler jeg. Og det er det som er litt av poenget med denne debatten i dag. At jo, vi kan selvsagt, alle vi kan selvsagt fortsette å skrike ut om disse menneskerettighetene så mye vi vil. Men, som det står, vi må slutte å fighte for menneskerettigheter og likhet for loven i et urettferdig system. Og starte å bygge et system hvor like rettigheter er en del av selve systemet. Der tror jeg, det slo i hvert fall meg når jeg fikk den her. Så tenkte jeg litt på, det er jo litt kanskje det jeg også må begynne å tenke på. Altså jeg har jo holdt på med dette fryktelig lenge, ikke sant? Og angrer ikke på det, det er ikke det. Men poenget er at noen ganger så må man stoppe opp, og så må man tenke, hva er det vi egentlig slåss med og for? Og er det riktig måte å slåss? Har vi de riktige verktøyene for å slåss videre? Og da er det kanskje litt sånn som står der, at vi må tenke litt på hva hjelper det hver og en av oss å kjempe i et system hvis systemet er designet slik at det ikke er mulig å slåss i systemet. Og det er vel der vi er, og det er det jeg gleder meg til å presentere folk fra ulike rettsområder, og det er derfor jeg er veldig glad for at det er mennesker her i dag som virkelig kan gi en stemme til veldig mange rettsområder, som gjør at jeg tror veldig mange av oss vil få en aha-opplevelse. At dette dreier seg ikke om barnevern, dette dreier seg ikke om nordsjødykkere, dette dreier seg ikke om NAV-skandaler, eller barne eller fedre som blir utsatt for samarbeidsapparasje. Det dreier seg om et system som er designet for å lure oss. Og det må vi tørre å si. Og det har vi. Dette er ikke konspirasjonsteori. Vi har jo til og med et menneskerettsdomstol som sier at når Norge blir dømt 7 ganger i barnevernssaker på så kort tid, så sier jo det at systemet har sviktet totalt. Det er jo ikke en enkeltsak dette dreier seg om. Hvis du leser hva noen av dommerne sier i EMD, og det er ganske sterkt, så sier de at Borgarting lagmannsrett opptrådte kynisk, tenk å bruke et ord kynisk, om dommerkollegaer. Eller som den litauiske dommeren sa, at dette dreier seg ikke om Norge mot sine egne borgere, det dreier seg om Norge mot verden, eller Europa. Fordi at Europa da ser at i Norge har vi levd under en bløff. Og det er interessant å observere, fordi at da jeg kom inn i dykkesaken, og Guttorm sitter jo her som representant for dykkerne, så var jo jeg relativt ung og naiv, og tenkte at dette er ikke mulig. For den dokumentasjonen de hadde og samlet på i 20 år, den var slik at det var vanskelig å ta innover seg at nei, sånn tenkte i hvert fall jeg selv. At nei, det kan ikke være mulig, for dette skjer ikke i Norge. For da hadde jeg den holdningen at Norge er jo et land som ivaretar rettssikkerheten, ikke sant? Men det gikk jo inn, men etter å ha studert en del av de dokumentene i dykkesaken, så det jo veldig mye av det samme som jeg ser i barnevernssaker i 2020. Det går en rød tråd, nemlig. Og det er det at systemet er designet slik at staten skal vinne. Eller det offentlige skal vinne. Men de kan ikke vinne 100%, for da blir det for... Men vi kan legge oss på 90-90%. Og hvis du sjekker statistikken på de ulike rettsområder, i hvert fall før disse EMD-dommene, så ser du det at stort sett så ligger medholdsprosenten til det offentlige på 90-90%. På de aller fleste rettsområder. Og det er klart at går du da inn og tror at du har et rettferdig rettssystem når du skal inn og fighte mot for eksempel Stavanger kommune da, en barnevernssak, eller Lister kommune, eller hvor det måtte være, så blir du rett og slett lurt. For sånn er det ikke. Det blir som å spille, hvis du spiller poker, hvis du spiller nettpoker eller hva det er, så er du i lengden dømt til å tape, er du ikke det? Og litt sånn er det med systemet også.
Men det klart at dette har jo vært bandlyst å si, fordi at sier du det, så du imot systemet, og du liksom... Dette liksom noe som nordmenn flest ikke kan kjenne seg igjen i, fordi at der skal jo staten, og det må jeg gi staten kredit, for de har vært flinke å fore folket med brød og sirkus. Så lenge folk har råd til lørdagspissene og kan gå hjem og spise taco på fredag og se på noe dårlig TV-underholdning, så det liksom greit. Og sånn med kompisen min i Bergen, han har fantastisk fine pokervenner. Vi spiller poker en gang i uka, eller en gang i måneden. Og møtes for å ha det sosialt og hyggelig, ikke sant? Og det en 10-12 kompiser i 40, mellom 40 og 50 år. Og det klart, de jo, skjønner jo ikke bære hva jeg holder på med. De synes jo det for så vidt morsomt at jeg litt rebels mot systemet, men de har jo ikke noe forhold til dette her. Men at, hvorfor skal de involvere seg i noe som helt fremmed for dem? Og der ligger jo problemet. At vi i mindretall, og vi må erkjenne at vi i mindretall, så må vi erkjenne at vi faktisk kjemper mot et system som ikke til for oss. Hvis vi klarer å erkjenne det, så tror jeg at man kommet litt på vei. I hvert fall har det vært veldig befriende for min egen del, for da blir man ikke så skuffet heller. Og jeg tror at det klue, at skal du kjempe, skal du orke å kjempe, så må du alliere deg med mennesker som du vet har en del av de samme erfaringene som det du har. Og så må du være åpen for at dette en fryktelig tung kamp. Og så må du kjempe med en idealisme som ligger i bånd, som gjør at dette ikke sliter deg ut, for vet du at mange mennesker ikke orker dette her. Men uansett så det i hvert fall gledelig at stadig flere reiser seg og tar et oppgjør med dette her, og jeg vet jo det at jo flere vi jo verre blir det for staten, og det ser vi også litt, at selv om det går fryktelig tregt, så det bevegelse også hos makthaverne. Og det litt morsomt å se, for jeg har jo en del kontakt med stortingspolitikere på tinget om dette her, og da kommer det liksom sånne drypp innimellom at nå det bevegelse på gang, men ikke si at det kommer fra meg liksom. Det var veldig, det lite ryggrad å spore, det om å gjøre og liksom komme med noe positivt stikk, men ikke si at jeg har fortalt det, fordi at sånn det på hos oss, ikke sant? Vi kan ikke stikke oss ut. Og det litt sånn som, vi merker jo det litt sånn i disse koronatider også, at det om å gjøre å holde seg med mainstream, for hvis ikke så blir det fort uglesett. Sånn det med menneskerettigheter også. Det veldig mye det samme. Ja? Det kan fortelle litt om stortingspolitikerne siden du har litt kontakt med deg. Hva det så, hva det går i forhold til... Nei, altså det går jo, de er jo på en måte i dilemma nå, fordi at det klart det ikke bra for Norge å bli dømt 7 ganger, som det sier seg selv, og det har jo noe med det internasjonale omdømmet i Norge å gjøre, og det jo tross alt lovgiverne som skal ha det øverste ansvaret for dette da, som konstitusjonelt. Ja, jeg må tenke på, fordi jeg har jo på mine nyhetsbrev, og jeg har jo sett noen av dem. Jeg ser jo hvem som åpner, og hvor mange ganger det blir delt videre. Som stort sett sånn, ja, 4-5 ganger mer enn det er stortingspolitikere. Altså, så de dispreres, mine nye dispreres. Ja. Men det har svært liten respons. Veldig liten respons. Og det er jo et godt eksempel i dag. Det ingen lokalpolitikere her, det ingen journalister her. Dette jo veldig, dette viser jo på hvordan, men dette veldig klassisk. Fordi at vi ikke på en måte, vi på en måte på den andre siden. Dette en kamp mellom. Og det jo et veldig godt eksempel, dette med denne rettssikkerhetsprisen, synes jeg tar kaka. Hadde etter 7 domfølelser igjen det, så klarer altså da Norges juristforbund å dele ut rettssikkerhetsprisen til lovgivende, dømmende, utøvende og pressen, ikke sant? Altså, det sier jo litt om hvor vi da. Så jeg tror man må begynne der, men dette synes jeg veldig bra. At vi tenker litt sånn, så tror jeg man faktisk kan... Så kan vi kanskje få en kickstart og tenke litt sånn så at kanskje vi må tenke litt i forhold til hvor vi igjen. Og hva vi kan gjøre for å... bedre dette, men systemet må i hvert fall endres radikalt hvis vi som sitter her skal oppnå det vi ønsker, altså med rettferdighet. Og det jo da derfor jeg nå snart kan få fram en del av dere som har opplevd dette på kroppen. Og da ønsker jeg å invitere Rutt opp på podiet først. Kom opp, Rutt. Ja. Men vi, dere hører vel stemmen, vi trenger ikke noen mikrofon, eller? Går det greit? Ja, vi prøver. Rutt er Norges tøffeste bestemor, som da har kjempet i 5 år for sitt barnebarn. Og kan du sette noen ord på hvordan den kampen har vært?
i forhold til din opplevelse? Utmattende er jo ett ord, da. Kan bruke... Det er jo... Ja. Hallo, Hallo! Ja, det er jo mange ord som kan brukes på det, men... Og det har forandret seg gjennom alle disse ordene. Går det bra? Ja, det er det. Fortvilelse, utmattelse. Ja, jeg vet egentlig ikke. Det er håpløshet. Og så får man litt håp, og så tror man at nå går det så mye bedre. Og så blir man slått i jorden igjen, og så blir man like håpløs igjen. Men jeg er fortsatt optimist, jeg da. Og tror at jeg skal få treffe barnebarnet mitt mens jeg er i livet, for å si det sånn. Jeg ønsker ikke at han skal gå til min grav. Og at jeg skal høre bort det. Så det er håpet mitt. Og så begynner jeg å grine når jeg skal snakke om den da. For dette er liksom det vanskeligste i livet mitt. Var det et godt svar? Det er et godt svar. Men Ruth, du er jo nå 74 år. Og dette skjedde jo, de tok jo barnebarnet ditt i 2015. Ja. Men før det, altså før 2015, hva tenkte du om systemet da? Som så mange andre, så levde vel jeg på, jeg vet ikke hva som er galt det. Jeg trodde at Norge var et godt land for alle. Selvfølgelig med forskjeller, men jeg trodde at de som trengte hjelp, fikk hjelp. Og jeg trodde at det var rettferdighet. Jeg trodde rettssystemet behandlet saker på en god måte. Jeg tenkte liksom veldig mye over det. Men da jordskjelvet kom og begravde meg, så fant jeg jo ut etter hvert at det er sånn som Marius sier, det er, jeg vil kalle det råttent system vi har i Norge. Rett og slett et råttent system. Og jeg har jo vært så heldig at jeg har måttet gå i retten da, for å være slem med disse barnevernstantene og blitt dømt, og de ville gjerne ha meg i fengsel og det der. Du kan si ettertid, altså jeg synes det var litt ekkelt da, men ettertid så er jeg stolt av det faktisk. At jeg har gjort det. Jeg har faktisk protestert mot det råttende systemet. Jeg vet ikke om jeg snakker om noe annet enn det du spurte om. Nei, men jeg husker veldig godt da jeg traff deg i 2017, da hadde vi en markering utenfor Stortinget, og da traff jeg Ruth og Jan. Og da husker jeg veldig godt at dere sa at bare vi får fortalt vår historie, så løser dette seg. Ja, det var den tanken jeg hadde da dette begynte. Fordi det var jo så mange løgner, det var jo så mye som var galt, og det var... Altså, jeg kjente jo ikke igjen, de fortalte meg om datteren min som var sånn og sånn, hun hadde diagnoser som jeg ikke hadde hørt om, og alt det der, så tenkte jeg, bare jeg får komme til å få fortalt hva som er sant, så ordner det seg. Men det blir jo bare verre. Det løser seg ikke, det blir jo bare verre. Men når du tenker, når du ser på for eksempel disse dommene i EMD da, hva tenker du nå når du har en familieminister som ikke vil etterleve disse dommene? Hvordan påvirker det for eksempel din og din families kamp? Det er klart at vi står vel ganske langt fremme i køen da, og venter på et resultat. Og egentlig sånn som Trudeloven at vi skal få barnet tilbake. Så blir du litt motløs, for du skjønner at staten vil jo ikke dette. De vil jo fortsette å trenere, og de vil fortsette å hetse, og de vil fortsette, og de ønsker at vi skal gi opp. Men jeg er også positiv der, da. Han er til å ha satt bare 5 år snart. Så jeg håper å få han hjem. Ja, men det er flott. Da skal du få gå og sende deg. Takk skal du ha. Nei, det er klart at når du vet at det er tusenvis av sånne historier til landet her, og ikke flere reagerer, så er det klart at du kan føle på en tomhet og en litt sånn trøstesløshet i forhold til det å kjempe videre, men heldigvis så har vi jo mange av de som gjør nettopp det, og Rune, du er en av de. Kom opp en tur.
Rune, du har jo holdt på fryktelig lenge. Jeg har et både stopp og engasjement og som er beundringsverdig for veldig mange mennesker inkludert. Hva er det som driver deg i forhold til å kjempe dag ut og dag inn dette? Jeg tror det altså i begynnelsen så var det litt privat, men så skjønte jeg at, sånn som du også oppfattet, at vi oppe mot et system. Hvor jeg begynte jo først med sakkyndig, jeg trodde bare vi fortalte, sånn som Ruth sa, bare vi forteller at dette er galt, så skal det ordne seg. Men da møter du et forsvar for dette gale som vil ha det til å bestå. Og da gikk det en sånn liten, unnskyld uttrykket, faen i meg. Altså, dette er ikke holdbart. Og så begynte man å snakke om menneskerettigheter etter hvert. Og plutselig kom det en stor paraply som favnet egentlig om alt, som alle disse små detaljene vi kjemper, den enkelte barnefordelingssak eller barnevernssak, og så plutselig, oi, det er noe mye større som skjer. Og det var jo det du nevnte. Det er et system vi er opp imot, som ikke vil forandre seg, eller som gir, hva skal jeg si, en slags image av at vi er best. Ropstad sa jo at det er jo ingen feilaktig barnevernsopptattelse i Norge, for eksempel. Vel vitende om at det lå kø i EMD på sånne saker. Og det er klart, da har de... Altså, det kan vises ganske godt ved at alle disse ministerene som har vært i opposisjon. Og da er det ikke måte på hvordan de skal få rydda opp når de bare kommer i posisjon. Men så møter disse folkene systemet, byråkratene, og så skjer det et eller annet. Altså, plutselig er det ikke måte på hvor fantastisk dette systemet er, som de bare måneder i forveien kritiserte sønder og sammen. Hornet begynte, Helland begynte, og Ropstad. Same shit, different rapping, ikke sant? Og det er det som, altså dette med å få dette, for å forstå at dette er et system. Det er ikke enkelte råtne epler. Det er hele treet som er muggent. Også alle disse ansatte som er i dette systemet, så finnes det også gode folk. Og de som har fulgt meg har jo sett at jeg møter barnevernet veldig ofte. Og noen ganger så treffer jeg faktisk proffe folk som klarer å ta dette faglig, og ser på fakta i saken og sier, nei, den må vi bare avslutte, her er ingenting. Men så møter du andre igjen, sånn som oppe i Fagernes for eksempel, Rune Fardal, hold deg på plassen din. Jeg snakker ikke til deg, jeg snakker til mor og far. Den der, jeg skal ikke kalle de psykopater, men det er på god vei, altså. Det er en sånn maktmennesker som skal trykke deg vekk. Eller før vi skal gå inn i møter, ja, så har du med Rune Farland, han får ikke være med. På Ål, for eksempel, nei, de hadde et brev klart, tilfellet jeg kom. Rune Farland får ikke være med. Så tok jeg en telefon til advokat Sylte, og så sa hun, ta og ringe opp barnevernssjefen på Ål, og så gi hun en liten pep-talk. Så fikk jeg telefonen, og så gikk jeg inn, og så tok det 5 minutter. Ja, kom inn du. Og nå er bestevenn den barnevernssjefen. Jeg har fått personlig telefonnummer hennes. Hun ringer opp meg for å snakke med klienten, vi ikke snakker med henne helt klart. Så eneste måten å snakke med mor på, er via meg. Og hun begynner å skjønne at jeg er ikke den demonen som kanskje de oppfatter i media eller på Facebook. Fordi at en ting er å kjøre på Facebook, da er det angrep. Da er det for å satt ting på plass. Men i det øyeblikket jeg setter meg ned på kontoret og begynner å diskutere saken, da er det noe helt annet som begynner å diskuteres. Og den forskjellen skjer de fleste. Og da får vi til forandringer. Å snakke med menneskene, altså jeg kommer jo ikke inn, deg skal jeg ta rotta på, deg skal jeg henge ut på film og sånn. Jeg sier, hva er problemet? Hvilke faglige grunner har dere for å vurdere sånn og sånn? Oi, det er ikke forberedt på helt tatt. På stående barnevern, kjørte akkurat den linjen. Ja, hva er den faglige begrunnelsen for at du mener at gutten eller far ikke kan få inn gutten sin? Nei, barnevernet mener at, og da avbrøt jeg henne bare. Jeg er ikke interessert i hva barnevernet mener. Hvor er den faglige begrunnelsen? Nei, barnevernssjefen er jo enig med oss. Who cares? Hvor er den faglige begrunnelsen? Hadde ingen. Og så anmeldte de meg til politiet for å trakassere den alt her. Og så tatte de der også. Ikke sant? Så det går sånn hakk i hakk. Men når man begynner å følge menneskerettighetene og fag, så stopper det opp.
det har blitt en, min erfaring at det har blitt en ukultur over mange år, 10 år. Og når det kommer sånne som oss og andre, så blir det litt sånn, oi, hva gjør vi nå? Det blir satt ut. Det ikke vant til å bli spurt, hva det faglig, hvor justen dette her? Det ikke vant til å høre de ordene, og begynner vi å bruke de ordene i møte med dem, så taper de hver gang. Og det en fryd å komme med de siste dommene, og lobbendommen særlig, og klaske i bordet. Ja, bak, har, hva har de gjort for tilbakeføring? Nei, vi, dette langtidsplassering. Åja, premiss 208, her står det klart og tydelig at dere skal jobbe for tilbakeføring. EMD, menneskerettigheter, hva er det? Du hørte jo på møret, vi bruker ikke menneskerettigheter her. Og det en veldig styrke for oss, for vi har nå Høyesterett og EMD i ryggen. Og da gjelder det å bruke det på rette måte i møte med de enkelte saksbehandler og barnevernssjefen. Men du som reiser under rundt, føler du at det har vært en, opplever du en endring etter disse dommene fra EMD? Jeg opplever at noen begynner å endre seg. Noen barnevernskontor snakker faktisk om menneskerettighetsdommene, lobbensakken. Og begynner å korrigere seg, men så møter du andre som driver på bakkant sammen. Så det dessverre ikke noe ris bak speilet. Jeg har merket det verste de vet er egentlig å få bilder av seg selv med en negativ beskrivelse ut i offentlighet. Da kommer reaksjonen. Og det vil de ikke. Og da tar de heller og snakker med oss. Og så finner de ut at det går faktisk an å snakke med oss. Ja. Men hvordan ser du for det? Hvordan ser du for deg fremtiden nå da, i forhold til både kampen og ikke minst i forhold til disse dommene fra EMD og veien videre? Altså, som du nevnte litt her, at du har hatt fokuset kanskje, om ikke feil, det må flyttes litt. Du nevner vi må ta systemet, ikke de enkelte råttene eplene i dette systemet. Og det merket jo jeg da jeg hadde med Einar Columbus Salesen, og Gro Hilstad Thune i møte med Helland. Da satt Helland, og så satt det 4 byråkrater. Og det var jo ikke Helland vi skulle snakke med, det var byråkratene. Det de som styrer departementet. Hvis vi skulle ha et møte til, ja, så var det de vi måtte snakke med for å få til møte. Og da begynner du å skjønne hvorfor politikere og opposisjon skal forandre. Hvis de kommer i posisjon, så kommer de i posisjon, så møter de systemet. Og så bare snur alt. Det ikke måte på hvor fint dette systemet her, sier vi da. Du har et spørsmål? Ja. Ja. Rett på det tema du snakker om, det med departement. Ja. Alle departement har det som heter rundskriv. Ja. Det basically en oppskrift som alle underetater bruker. Det basically, dette en kjøremag, dette det du skal gjøre, står det punktvis hvordan du skal behandle saken. Ja. Hvordan har de blitt endret, eller har vi jobbet mot endring av de? Fordi ansatte på et barnevernskontor vil ikke gå utenom dette. Bibelen for det spiller ingen rolle hva som står i loven, eller EMD, eller hva som helst. De følger rundskrivet slavisk. Ja. Altså, det siste skrivet som kom fra departementet 10.6, det var jo 8 sider om tolkning av EMDs dommer og Høyesteretts siste føringer 27. mars var det. Disse 3 dommene. Og det har de fått med seg. For når jeg klasker opp den og viser den, ja, den har vi lest. Ja. Den har vi fått med oss. For det er hele mitt poeng. Skal du endre det for toppen av, så må det endres i rundskrivene. Det er oppskriften som alle statsansatte bruker. Da du endrer de, så klarer du også endre grasroten. Ja. Og så tror jeg det er, hva skal jeg si, en gruppe vi ikke har satt lyset på, og det er byråkratene i departementet. Bufdir, Trommal, hvem som sitter under henne, sjefen under Ropstad, departementsrådet. Det en sånn grå eminense, de aldri ute i media. Du ser det ingen steder, du ser noen underskrifter, du har jo truffet Henriksen sikkert. Ja. Ikke sant? Sånn at de tenker jeg trenger å få lyset på seg, fordi de styrer mye av dette. Og det spiller ikke noen rolle på hva Ropstad sier. Hæ? Det er jo de som bestemmer syvende og sist, og så får vi disse oppskriften eller oppskriften på. Ja. Men de bestemmer jo veldig mye, han nevnte Henriksen, og han var jo nylig på Dags 18 i forbindelse med at han hadde
valgte ut sine egne advokater til å kurse da de barnevernsansatte om disse dommene hjemme. Hvor han da blir tatt i en ganske alvorlig løgn på direkten, for at han sier det at i forhold til den Hernhult-saken, så sier han at det var en av hans advokater som hadde bistått Hernhult i en det. Og på en måte legitimerer da at hans advokater for den lille mann og kvinne, ikke sant? Noe som var bullshit. Og det visste han jo, og ble konfrontert med dette, men det er på en måte, det viser jo hvor freidig og hvor respektløse de er i forhold til at de har på en måte, de føler nok at de sitter og forvalter makt akkurat som det passer dem. Og da får du sånne som han som da forvalter dette. Han plukker blant annet ut den ene av disse advokatene han plukker ut, jo faktisk lederen av barnevernets tvisteløsning, som direkte underlagt Ropstad, ikke sant? Så du plukker ut dine egne, og så presenterer du dette for EMD eller ministerkomiteen, som skal passe på dette og sier at hør nå, ministerkomiteen, nå har vi vært flinke, nå har vi plukket ut. Så at nå skal Norge lære om dommene, men det de lærer om er jo realiteten. Det blir som om bankraneren skal lære, som blir tatt og ranet av Norges Bank, skal lære sine undersåtte hvordan ikke blir tatt neste gang. Så det er jo et system som er veldig inngrodd, og hvor disse menneskene blir veldig, selvsagt, veldig fornærmet når du konfronterer med dette, fordi at her er det de som er eneherskere. Og det er jo en perfekt definisjon på et demokratur. Det er jo nettopp det at staten har et system for deg, og så har de et system for seg, og de trenger ikke å følge de samme lovene og reglene som de selv har vært. Der er vi jo nå. For lov til å skyte inn et veldig morsomt ordtak, så går det på at hvis en mann sitt levebrød er avhengig av at det er noe han ikke forstår, så er det ingen måte du kan forklare han det på. Nei, det er veldig godt. Det var vel vi som var sammen med glassjenta og hennes mor? Ja, vi hadde møte med Henriksen. Vi tok med glassjenta og moren hennes møte med han Henriksen. Det var jo en artig seanse. Nedslående opplevelse, må si det sånn. Altså, de gir inntrykk av at de lytter. Men de gjør ikke det. Og så hører vi ikke noe mer. Vi skulle ta opp saken, og det er klart, hele Stortinget satt jo og diskuterte glassjenta-saken etter at den rapporten fra fylkeslegen i Hordaland kom. Og det er et lite innspill der. Husk at neste gang de sier vi kan ikke snakke om enkeltsaker, så nevn det fordi at Stortinget satt og snakket om enkeltsaker. Da er det klart de kan gjøre det også. Men altså, det viser litt... Glassjenta-saken er jo et perfekt eksempel. Altså, det er jo ikke da Horne var minister, så gikk hun ut på riksdekkende medier og sa at jeg lover å gjøre alt jeg kan. Ikke sant? Og 5 år senere så er jo åpenbart må ikke gjort noen ting. Det viser jo nok et eksempel på hvor lite disse løftene har vært, og hvor lite de bryr seg. Ja. Og akkurat i den saken så kan det fort gå galt, altså, for hun er medisinert så mye da hun var inne at moren hennes beskrives som psykotisk i tidsrommet. Og de har prøvd alt de kan i leger og sykehus i området, Haugesund og Stavanger også. Ingen vil ta i saken helt klart. Så det er en stygg sak, altså. Den kan få blåse i trynet på det. Skjer noe med noen av de to, så blir det noen som blir holdt ansvarlig. Det er helt sikkert. Ja, da sier jeg takk, Rune. Ja. Du kommer sikkert opp, og vi har vel en liten paneldebatt etterpå. Nei, altså, det er veldig interessant å høre, altså, se denne røde tråden, som i hvert fall jeg føler jeg har sett siden tidens tann. Og mitt første møte med dette statsveldet som jeg da dessverre har mistet alle illusjoner om, det begynte vel kanskje med dykkesaken og Guttorm. Hvis du kommer opp en tur, så hadde det vært fint. Godt å se deg. Takk lige måte, ja. Guttorm traff jeg i 2005. Da kom jeg ned her til Stavanger og møtte en bråte med tøffe, kjekke og selvsikre nordsjøfolk. Og etter har livet aldri blitt det samme. Men, Guttorm, du har jo kjempet, ja, Gud vet mange år med denne saken. Det har jo vært en del av livet. Og for å stille første spørsmål.
Når du ser disse barnevernssaken og den prosessen i ND og så videre, hva slags mekanisme kjenner du igjen fra byggesaken? Statlig fravær, bekjempelse, fornektelse. Og du havner i rundkjøring, og det har de også gjort. Det er skremmende. Det er fornedrende, og det gjør meg rasende. Jeg blir sint av å lese på. Jeg må slutte å lese. Jeg følger Rune og hans framferd, og jeg vil si, gasser du Rune opp 10 hakk, så han blir frekke, grensen på frekket, da kommer opp til det som trengs. For her trengs det å henges ut folk. Det trengs å belyses folk. Du kan ikke sitte og vente på neste sal. Så barnevernssaken, det gjorde meg rasende. Men jeg husker jo veldig godt fra da vi holdt på med dykkesaken, at det med juks satt i system var jo en sentral rolle. Altså alle disse dokumentene som dere skaffet fra, som viser hvordan staten bevisst juksa med rettsprosessene. Ja, altså grunnlaget for at dykkesaken i det hele tatt kom opp. Jeg jobbet fra 69 til 92 som nordsjødykker, og jobbet mye og lenge. Og farligt. Når en ble skadet i dette samfunnet, så solgte de alt jeg hadde opparbeidet meg som nordsjødykker etter 22 år, mens jeg var hjerneskadet og lå til behandling. Så jeg våkna seg helt slappe. På det grunnlaget så tok jeg opp dykkersak. Og i løpet av 12-13 år så samlet vi mellom 50 og 60 000 dokumenter, reiste utenlands, reiste innenlands, og vi var i lite aksjonsgruppa. Og vi fant veldig, veldig mye, veldig bekymringsfullt materiale. Det viser seg at Unge Engelbretsen i dykking, han var både medisinert i dykkerkammer, han var medisinert i etterdykkerkammer, og var tilført ukjent medisin under det komposisjonen. Så du sovla, du kunne ikke fylle med deg selv, du kunne ikke vurdere din egen risiko, og slik drev det på. Og dette samlet vi da inn, pluss vi samlet dykkerne. Det ble en veldig sterk forse. Det ble en sterk gruppe. Det ble mange. Så møtte vi en vegg med løgn. Ja. Den rettsprosessen, hvis du tenker på disse, i mange av disse barnevernssakene, det jeg har opplevd der, er jo eksempelvis, sånn som i Ruth sin sak, at vi stempler da datteren henne som psykisk utviklingshemmet, uten at hun vet det selv, som hun også sa til TV 2. Altså, du ser at det er en massiv flow av feilinformasjon eller fabrikerte bevis, da? Ja. Så er det noe du kjenner deg inn i? Ja, absolutt. Absolutt. Jeg vil si det at det verste du kan begynne å operere i, det er byråkratsystemet, og kombinasjonen mellom byråkratsystemet, namsmann og domstol. Da er du i fare. Jeg har hatt under den prosessen som var der, så hadde jeg vel sittende politi ut for huset om natten, om dagen, inn mot jul, og fulgte med hva jeg drev på med, fordi jeg var farlig. Jeg har aldri vært arrestert der. Jeg har aldri en dom på meg. Jeg er en lovlydig borger, men jeg blir behandlet som en kjeltring. Og jeg vil si at den dokumentasjonen vi fant, den viste at det var planlagt, det var vedlikeholdt planlagt, og det var bare rullet videre for at ingenting skulle stoppe den dykkingen som de måtte ha for å få opp verdiene. Det skremte livet av meg. Men da er vi i samme situasjon som Ruth her. Du kjemper, du gir ikke opp, og du håper. Nå var dykkerne vi fant alle like skader,
og de var behandlet likt, altså de var bare skjøvet foran seg i systemet. Og det en skade av dykker møtte i dette systemet, det var faktisk at du har ingen diagnoser i norsk medisinsk system på en dyp dykker. Han har ingen diagnose. Uten diagnose, ingen yrkesdrift. Uten diagnose, ingen forsikring. Der stod du, to tomme hender, et spark i bagen og ut. Og det er alt de hadde tilbud. Og det var det jeg begynte med. Noe som er veldig touchy, synes jeg, er jo dette med selvmord. Men jeg har jo merket meg at det var jo veldig mange selvmord i perioder blant dykkerne. Og det har jo, vi vet jo også at det har vært veldig mange selvmord blant de som kjemper mot barnevernet, for eksempel. Ser du noen paralleller i forhold til den utmattelsesprosessen som staten fører mot enkeltmenneskene? Det er systemet du møter. Du begynner å føle en avmakt. Valget du har til å føle fra avmakt, det er vold. Det er ingen annen. Det er ingen annen gruppering der. Så enten er du interessert i nordmann, eller så er du en bekjempet mann og personer i systemet. Du har et valg her. Jeg er utdannet i marinen som marinedykker, og jeg har lært mange triks som kunne være livsfarlig for enhver som ønsker å skade meg. Jeg kan alt om sprengning, jeg kan alt om oljesprengning, jeg kan alt om kjettingsprengning og rør. Så at de tør, det forstår ikke jeg. Og i og med at du har så mange av de dykkerne som ble skadet, som ble behandlet slik de ble behandlet, så har de ikke vurdert sin egen risiko engang. Men vi er interessert til noe med det. Dessverre, vi burde vært ute i gaten og protestert for lenge siden. Men vi greier ikke å samle massene på dette. Hvor mange av dykkerne var det som ble diagnostisert med PTSD? 298% av dykkerne som var operasjonen i Nordsjøen var skadet. Men PTSD er det, ja. Jeg kjenner den også i disse barnevernskampene, at de utvikler jo denne PTSD på grunn av dette enorme stresset. Ja. Som altså, kommer med disse sakene. Av 257 dykker som ble undersøkt, så var 98% skadet på Haukeland. Når du kommer til det skadebildet som de da viser frem, så velger jo mange å ta liv av seg. Det er en tøff person, en norskjødykker. Han er hardkjørt, han er psykisk sterk, men han velger å ta liv av seg. Fordi han presenterer sine skader, så blir han dyttet ut av døra. Og da har du ingen mulighet. Du har ingen valg. Jeg har bodd i telt selv, jeg, for det at de tok fra meg absolutt alt. Og jeg har en god kamerat som gjorde det samme, som vi måtte plukke ned av veggen. Og jeg har støttet, prøvd å lage det støtteapparat rundt disse menneskene som møter dette systemet. Jeg har i alle fall vært å behandle sammen med personell 4-5 selvmordskandidater, for de har sikkert å ta livet av seg gjennom. Systemet dytter det også under bordet. Ingen vil høre om det. Det skal ikke frem, for det at det lager sterkere motstand mot det de driver med. Og det de driver med, det er direkte mishandling av mennesker. Nå har du har jo holdt på lenge og fightet, og har vel en del kanskje råd å gi til de som fighter nå? Altså, hva bør man tenke på når man er i kamp mot offentlig? Både barnevernssaker og andre typer saker. Jeg har ett råd, som er nummer en, som jeg aldri må gjøre. Dere må ikke stole på foreninger dere ikke har lagt selv. Hvis dere søker støtte i noen som helst form for legeforening, fagforening, advokatforening, i den gruppen, feiler dere. Dere blir undergravet, motarbeidet og ødelagt. Fordi at de har tillit. Og du har gitt dem tillit, på grunn av det norske systemet har gitt dem den tilliten. Med en gang den kombinasjonen blir, og du setter din lit til en fagforening som har eksistert i Norge, glem det. Det er direkte tap. Ellers vil jeg si, bli høylytt. Gå ut veldig høyt.
og snakk høyt og gjør det høyt. Det kan godt hende at den blir ja, hengt ut og lagt skittpakker på, sier at du liker og alt andre ting, men det har vist seg i alle fall i dykkersal. Kort om hva dere har møtt inn i der, hvis dere ikke har lytt. Jeg gikk på Økokrim og hadde en veldig god sak på skrekktantene. Skrekktantene er to avdelingssjefer i AID-departementet. Disse er ansvarlige for forsøksdykking. Vi anmeldte dem med veldig godt grunnlag, og de fikk haka sett på Økokrim når vi dokumenterte hva vi hadde, og dette skulle de ta. Det var to telefoner fra toppplan politisk, så henla de saken. Jeg dro opp til statsadvokaten og sa at dette går ikke an. Jeg går ut offentlig, jeg kommer med VG på døra neste i morgen. Han løfta saken på grunn av at alvorlighetsgraden, som jeg vil si er like gal som barnevern, dykkersak eller hva det gjelder. Han løftet saken opp igjen, og jeg satt på kontoret hos Økokrim når telefonen fra øverste politiske hold kom, og jeg hørte hvem som var i telefonen, for jeg har mange møter med den politikeren. Saken ble henlagt igjen, muntlig. Det er håpløst å ikke sette makt bak kravet. Og eneste plass man kan finne makten, det er mengden, og det er kraften. Og det er hardheten i det. Her i Norge så har vi fortalt at jeg liker ikke dere! Gå vekk fra meg! Det er dårlig retorikk. Men det er ikke det. Det er et våpen fra politikerne for at vi skal stå der og snakke de språk. Hvis du snakker de språk, så har du tatt. Du er nødt til å sette dine egne personlige ting på sak, og du er nødt til å ta de direkte heng. Henger de ut. Kort liten av. Granskingskommisjonen som jeg satt i, den var sammensatt uhildet. Og det ble hildningsklage på det, men de valgte i stedet for en smart sak. De bevegte seg bare fra, da gransker vi ikke det punktet, og vi gransker ikke det punktet i saken. Da er disse folk har hildet. Men det som faktisk skjedde var at jeg tog vekk de to viktigste partiene i hele granskningen, som skulle granskes. Ergo, du hadde to streker under svaret før granskningskommisjonen har begynt. For resultat så ikke brukelig. Og når du påpeker det, så får du en åpen høring i Stortinget. Det er vel store ting. Der var ordstyret, og der satt de. Toppolitiker etter politiker satt og løy. Og de løy så det rant av dem. Og de gjorde det helt åpent og med overbevisning. Jeg satt med 6 dokumenter på bordet, som jeg la opp når første mann løy. Har du signert den? Nei, den kjenner jeg ikke. Det må du ha lagt. Jeg har 70-80 til, så du har signert. Nei, jeg har ikke hørt det. Men det hadde vi. Men tross alt at jeg hadde det, så vant politikere. For å stresse et punkt, så må dere faktisk gå så langt at du går til sivilombudsmann, så leverer du dokumentasjonen, og så ber du han granske den saken på. Den enkle saken. Og det var et veldig viktig punkt. Finnes det dykkerregister i Oljedirektoratet? I retten, i granskingskommisjonen, til dommer granskingskommisjonen. Nei, det finnes ikke noe slik. Det har aldri eksistert noe slik. Etter 4 års granskning, så ble de tvungen til å levere det ut. Og da gikk Gunnar av jobben på mandag. Vi hadde dette på fredag. Da gikk han bare av jobben. Så var det ingen konsekvens. En er nødt til å bruke kikkertsiktet og fokusere på hver sak, og vær steinhare i dine beskrivelser av hva som har skjedd. For i Norge er vi så flinke til å si føleri-grunnlag.
Alt er basert på følelser. Men det er ikke det. Det er alvorlige lovbrudd som har skjedd. Og du må jakte deg som en kriminell. Det er du faktisk nødt til å gjøre, dessverre. Men hvorfor er det slik, tror du, at det er... Hvorfor er det systemet designet til å knuse nordsjødykker og knuse folk som kjemper mot barnevern eller knuse NAV-klienter og så videre? Hva er årsaken til at systemet er blitt som det er blitt? Byråkratiet, vil jeg si, er en kopi av det gamle Sovjets statssystem. Hvis du vrir litt på dette her, så kommer du opp i en skikte av mange mennesker som kan sende en sak rundt i forskjellige departement, utvalg og bevegelser. De skal holde deg fra å komme opp til de ansvarlige som du kan da tiltale. Og du blir sendt rundt i dette systemet. Og de har mange forskjellige aksjonsmåter som de kan bruke mot deg. Hvis du går inn og bare ser på dette med politiet og anmeldelsen, så er det en. En annen er, når du kommer inn og søker om støtte til foreningen til disse skattedykkerne, den var helt uavhengig. Når du søker om statsstøtte til å drive denne foreningen, som vi hadde drevet i 12 år på egen økonomi, og dykkere var, så å si, konkurs alle sammen. Når du spør om dette, så, og Stortinget bevilger støtte skriftlig, så får du det ikke. Har du skriftlig fra Stortinget, og så skal foreningen få støtte, som de har søkt om. Jeg søker departementet. Dere får ikke støtte. Vi fordeler på alle dykkerne heller i stedet for. Den enkelte. Ja vel, hvorfor det? Fordi at dere ikke er registrert som en forening som forhandler økonomi. Det hadde faktisk bare vært en telefon opp til Brønnøysund. Fra i dag er vi registrert med økonomi. Der spilte vi seg kort, og der står du. Og når du da begynner å protestere på dette, så sender de altså en forespørsel fra departementet inn til en advokat som de kjenner, som da skal beskrive hva grunnlag vi ikke skal få den økonomien på, eller den støtten. Og da finner de ut at vi er jo pasienter. Alle dykkerne som sitter i den ledelsen og det styret er pasienter. De er jo skadet dykkere. Plutselig ser du en pasient. Og hva er vi pasienter for? Jo, vi har fått diagnosen poststress. PTSD, posttraumatisk stresssyndrom. Ja, med noen redde, forferdelige brak som sitter borte i et hjørne, livredde bare smell i kjøkkendør. Men det er tull. Altså, de bås fra ende til annen. Men dette systemet kan de bruke på deg. Det som skjedde med oss, som i dag er konfirmert med en anerkjent medisinsk rapport. De skader hjernen på oss. Skader harddisken i et menneske. Og du fikk en helt annen diagnose enn det de heit på det. Men dykkerne vant jo i ND i desember 2013. Føler du at staten reparerte de krenkelsene vi ble dømt for, eller var det noe følte du snart? Nei, jeg vil heller si en ting i mellomtiden. Jeg følte ikke at vi vant. Nei. Nei, ikke i det hele tatt. Hadde dykkersaken vært basert sånn som du lagt den, så hadde han felt dem på 2, 3, 4 flere artikler? Ja, hadde vært felt på mange artikler oppover. Og men det er jo morsomt da, i hvert fall å tenke på at dykkerne fikk Norge domfelt for EMK artikkel 8, og det samme har jo disse barnevernssakene, så det viser i hvert fall hvor vidt den artiklen spenner. Ja, absolutt. Men vi har jo alle menneskerettigheter. Men de skal jo dekke oss som mennesker, som i rett for å bli misbrukt i en stat. I barnevern, det gjelder oss, og det er jo en hav av avstand her.
Men dette er også et verktøy som det går an å bruke mot observante folk. Når vi hadde dette klart, og sto klar til neste steg, så brukte de fagorganisasjonen til å skvise oss ut. Skvise deg ut, skvise meg ut, og skvise alle de andre dykkerne som var uavhengig organisert. Da satte de i gang et annet apparat, og det begynte å svive. Og dette er at LO, NOBEF, fagforbund, de fikk forrang i retten. Jeg har bare vært i tingretten, jeg har ikke vært noe annet. For saken min er for farige, og dokumentene er for breie. Så det de gjorde, de var dyttet LO inn. Vi samarbeid, trakk ut den farligste dokumentasjonen, og fortsatte saken. Og når du da kommer til norsk rettssak, så taper dykkerne i Høyesterett. Slik det var planlagt. Fordi, hvordan kan LO, som en organisasjon, føre en sak mot en arbeiderpartiregjering om skyld, der de begge to er aktører som skadevolder i tilfelle? Det er korrupsjon. Det er ren korrupsjon. Bare slik blir dere møtt i norsk system. Jeg tar et litt interessant eksempel fra 2008, da Guttorm og jeg og par av noen andre satt på kontoret mitt i Bergen og forberedte denne dykkesaken for tingretten i Oslo. Ja. Og så ringte det en telefon fra en, et hemmelig nummer i hvert fall, men på den tiden var fast telefon da. Men så var det en relativt ung mann, tror jeg, som sa at du, jeg har så dårlig samvittighet, så dette må jeg bare fortelle deg. Jeg jobber i departementets trykkeri, og jeg har fått en instruks fra regjeringsadvokaten, som er helt tydelig på at jeg får ikke utlevere de farlige dokumentene, eller de dokumentene som er til fordel for dykkerne. Så ja, jeg kommer til å sende deg den instruksen, fordi at dette kan jeg ikke være med på. Så han var i hvert fall en redelig kar som sa at jeg fikk den instruksen, og der sto det jo veldig tydelig at, og det var 20 000 dokumenter da, som ble levert dagen før rettssaken. Så man tenker deg selv. Men av de 20 000 dokumentene, så var det 19.995 av de helt ufarlige. Men poenget var at i den instruksen sto det da de dokumenter som var markert ved gul eller rød stripe skal ikke leveres ut, ikke sant? Der er jo litt av denne kjernen. En annen sak jeg hadde, hun var besøkt til Treholt på Kypros for snart 10 år siden, og han var jo statssekretær av denne dykkeskanalen pågikk. Og kunne jo fortelle meg at denne havrettsminister Jens Evensen løp rundt i korridorene med en fet sigar og sa at nå har vi fått rapporten om dykkerne, og de sier at de blir skadet, så nå må vi holde kjeft alle sammen. Og der ligger vi litt av, og det er vel der vi kjenner igjen alle disse mekanismene, hvor råttent dette er. Og det er jo det som er interessant også å se hvor råttent dette er, fra dykkesak til Scandinavian Star-sak til disse barnevernssakene som vi holder på med. Ja, altså, det finnes ikke en mulighet å bekjempe staten hvis de ikke vil med det systemet vi har i dag. Det må vekk. Men burde fått et... Jeg tror jeg leste fra et forslag som var oppe på Facebook fra de siden. Ja, de burde få nedsatt en menneskerettighetsorgan som drev kontroll av domstolene i Norge. For jeg tror det eller ei, etter jeg ble skadet i 92. I dag så er jeg enda gjeldslavet av samme skaden. Det har ikke vært mulig. Jeg har brukt et par millioner for å bli fri. Det går ikke. Tenker du på legalitetsnemnd? Legalitetsnemnd? Altså. Ja. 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 Men fortell litt om, det kan vi gjøre, det er jo... Hvordan følte du og de andre dykkerne du ble møtt med da vi presenterte ordet menneskerettigheter for norske domstoler på midten av 2000-tallet? Jeg følte vi ble latterliggjort herfra. Ja, vi gjorde det. Vi gjorde det. Pusting og stønning. Nei, det var noe bare tull. Og jeg husker også dommeren setter spørsmålstegn ved det. At vi gjorde det. Mener du dette rekker oss at vi skal legge inn menneskerettigheter? Ja.
Og det er jo akkurat det disse som har kjempet mot barnevernet I alle disse, de har blitt lattgjort med akkurat samme... Ja, det helt sykt. Men jeg mener det jeg sier, det må snakkes høyt, og det må snakkes sterkt. Ja. Det burde jo egentlig vært lagt film om dette, synes jeg. Lykkesaken, eller? Ja, rett og slett. Så folk kunne sett det. Folk ville ikke trodd halvparten av det. Nei, men det måten å få øyne opp på, kanskje. Ja, altså jeg kan dokumentere hver et ord jeg sier. Ja. Måten som systemet slik det satt sammen, og hvordan det behandlet slik. Og han introduserte jo oss til menneskerettighetene, ikke sant? Og ivrig og ung. Men jeg la merke til at det jusprofessorer, fra universitetet, kom og lyttet til meg. De satt seg bakerst I salen, der satt de og lyttet til unge Marius da, og snakket menneskerettigheter, legget de frem. Vi hadde med oss en eldre herre, som var tidligere dommer og advokat, og han var ikke inne I den drillen, I det hele tatt, sånn sett. Men han lyttet han også. Så han har måttet lære, men dette så eldgammelt, og det har satt seg så gjennomsyret I systemet, at når det først blir rullet ut for dem, så aksepterer de det ikke. Altså, dere skal ikke komme her og komme her. Hvorfor skal han ikke det? Jeg født sånn. Jeg pioner fordi jeg pioner. Jeg finner ut av ting før det gjort, og så gjør jeg det. Selv om det høy med risiko, for vi har ikke fått prøvd å feile. Og det jo det som grunnlaget for Norges rikdom. Og vi kom fra forsvaret. Alle dykkerne jeg jobbet med til begynner med, som kom fra Norge, kom fra forsvaret. Det var drillet, det var omtanke, det var sikkerhet, det var alt, men risikovilligheten var der. Når de begynte å utvanne dette og la det bli hvermannsens jobb, så sank og forsvant det poenget der. Men apropos risikosport, altså det risikofullt å drive menneskerettigheter I Norge, du kjenner? Ja! altså jeg tenker på, fortell litt om lossus og alle som på en måte plutselig forsvant da, I kjølvannet av denne saken, da tenker jeg på, det var jo flere. Vi hadde en gravende journalist som jobbet veldig godt for oss. Og som fant ut farlige ting for myndighetene. Var det Bjerkeset? Eller? Ja, det var Bjerkeset. Takk, jeg ikke alltid med deg. og han skulle liksom tatt sitt eget liv med en sprøyte. Og han var sprøytefobiker. Det fikk ikke sitte sprøyter gjennom det smalt. Det ikke sikkert de hadde visst. Men vi helt sikre på, ved vårt kjennskap til han, at han ble tatt livet. Han hadde funnet og fant mye alvorlig stoff. Hva med Petter Lossus da? Når vi kom til konklusjonen I den norske dykkergranskningen, så var den granskningen der vi sørget for selv, lagt unna en regel. Den konklusjonen kan ikke forandres. Det lovverket står. Klart. Det første de gjorde, det var å sende granskningsrapporten over til Justisdepartementet, sin lovavdeling, og ba de kikke på ham og se om de var enige med konklusjonen, da departementet ikke anså seg gjenkjent I konklusjonen, og ville ha noe omgjort. Og de gjorde det. Akkurat I det momentet. Så døde lederen av Granskningskommisjonen, Petter Lossius. Og han døde I Main, der han angivelig skal ha vært ute og svømt I elva. Main I USA, altså. 4 grader I det vannet. Han omkom. Passelig I forhold til konklusjonen. Jeg har selv opplevd, som jeg sa I sted, å ha spanere, etter meg. De følte meg overalt, for jeg var på alle Riksarkiv, alle plasser du kunne tenke deg å finne et dokument. En bestemt bekjent av meg slapp meg inn I Veritas bygget, og jeg kom ut igjen med 1,5 meter dokumentasjon.
Dette pakket jeg bilen, gjorde klar til å reise til Oslo. Jeg jobbet om natta, men jeg sa aldri noen hva jeg gjorde. Når jeg skulle hente bilen min med dokumentasjonen, så var det jeg. Fikk jeg telefon fra politiet en time etterpå at bilen stod i eksplosiv brann i Sandnes. Da var den stålet og satt fyr på. Og dokumentasjonen var vekk. Og når du da går videre, så har jeg vært nede og presentert kaffe til spanerne som sitter rundt meg. Har du lyst på kaffe i dag, gutter? Ja, engelvæsen, gå nå inn. Gå nå inn. Og når det skjedde, så kom det litt offentlig i Rogalands Avis. Og da kom et magasin som heter Øl fra Tyskland. Og dokumenterte dette og disse forholdene. Men det som jeg ender opp i, det er at jeg leier etterforsker selv for å spane på spanerne mine, sånn at jeg kan finne hva er det. Og han gjenkjenner jo personellet, han gjenkjenner jo bilen, og vi lager et opplegg der vi kjører inn på bestemte plasser, så vi får dem på film og får dem på registrert film. Og vi ender oppe i et bakrom der de kjører inn i et bakhold. Så mine spanere ble spanet på og stoppt og spurt hva gjør dere her? Og avslørt. Da slutta det for et halvt år. Men de var tilbake igjen etterpå. Når Marius Reikros kom inn som vår saksfører og det kom fram menneskerettigheter og sånt, da satt de der igjen. Og jeg har lufta telefonen og fått skuddsalver i telefonen. Og det anmeldte politiet. Jeg får bremsene mine kuttet, kjørte ut av veien og i bil. Det er anmeldt og etterforsket alt, men du finner ikke gjerningsmann. Dyktige folk. Jeg kan bare tilføye at et par dager før denne saken skulle opp, så jeg hadde så det desidert viktigste mitt, og den som kunne mest om dykkerulykker i Norge, var jo en lege som het Svein Eidsvik. Han studerte tilfelligvis medisin med min far, så de var litt kompiser i studietiden, så jeg fikk et ganske godt forhold til han, Svein Eidsvik, ja. Så han var jo en del på kontoret mitt i Bergen, men det måtte liksom, for det var jo, han var jo livredd for at det, når han kom opp på kontoret og sjekket at det var ingen som kunne høre noe, og så satt vi under fire øynene og pratet, og han hadde jo masse fortrolig å komme med, og var jo det desidert viktigste vittne vi hadde. Og han skulle da bruke 3 dager til sin vitneforklaring, fordi at dette var jo mannen som kunne virkelig avsløre mye. Og han satt jo med fasiten. Og så nærmere denne saken så, og jeg snakket med meg, Eidsvik, er du klar? Ja, nå er jeg klar som bare det. Nå skal endelig sannheten fram, sa han. Og så begynte jo rettssaken, og det nærmet seg Eidsvik sin vitneforklaring. Og så ringer jeg til Eidsvik og får ikke tak i Eidsvik. Borte er han. Og ikke mulig å få tak i han. Han er forluftet. Så vi får jo ikke avhørt av det viktigste vittne vi har i saken, ikke sant? Så det går fløyten. Og så på høsten da, etter at dommen kommer, og vi taper i Norge, for dommeren sier jo at han har sympati med dykkerne, men han tør ikke å dømme, det er jo det han sier. Ja. Så sender jeg et brev til daværende forsvarsminister Grete Faren og spør, hvor er det blitt av Svein Eidsvik? Han jobber jo, han er jo, det er jo dere som er arbeidsgiveren hans. Og så får jeg da et svar tilbake om at Svein Eidsvik, han er dessverre avgått ved døden. Hilsen Forsvarsdepartementet. Og så tenker jeg at det synes jeg høres veldig rart ut, fordi at dersom Svein Eidsvik hadde vært død, så ville det i hvert fall stått noen i avisen i Bergen, hvor jeg bor. Så jeg ringer til sønnen til Svein Eidsvik, som jeg også kjenner litt da, han er på min alder. Og så sier jeg, beklager å høre at faren din er gått bort, sier jeg. Og så sier han, nei, min far lever, men han kan ikke snakke med noen. Så han er jo åpenbart da blitt presset, eller ikke, han var i hvert fall ikke død, slik Forsvarsdepartementet påstod. Og han dukket heller ikke opp sånn. Så dukket han opp da noen år senere, plutselig på Brennpunkt, var det vel? En dokumentar Brennpunkt hadde, og så gikk han bort da i 2015 med sin kunnskap. Så det er klart at det er alt for mange ting knyttet også til dykkesaken, og også knyttet til disse barnevernssakene, som gjør at dette er ikke tilfeldig. Alt dette kan ikke være tilfeldig. Men det viser i hvert fall at dette er
Jeg husker veldig godt den episoden med skuddet til Guttorm, for det husker jeg veldig godt at vi pratet om at han hadde fått skudd. Og jeg selv husker at jeg var jo på den tiden var involvert i to store saker. Jeg var involvert i Scandinavian Star-saken og dykkesaken, som de to store. Og da husker jeg veldig godt at det ringte noen fra, som presenterte seg fra Riksadvokatembetet. Mm-hmm. Sa det at du bør holde deg unna Scandinavian Star-saken med hensyn til din egen karriere. Så dette er jo noe som virkelig er der, og som man bør tenke på også, at dette er man liker å tro at Norge på en måte at det er risikofritt å drive med menneskerettigheter i Norge, men det er vi to eksempler på at så ikke er tilfellet. Jeg har jo også sittet på Marius Reikås sitt kontor og lyttet til telefontrusselen. Mm. Og så da ble jeg tatt opp på bånd og slike ting. Men slike ting skjer. Og det er på et nivå som ligger på organisert kriminalitetsnivå. Fordi et hver steg i slike ting som der med dine rettigheter du trer fram i systemet, så har de alltid et verktøy å sette inn. Og når du tror du er i mål, så er du bare halvveis. Dessverre. Takk for det, Gudrun. Det var fint. Når vi først er inne på dette med å bli trakassert, så ønsker jeg, Tommy, at du kommer opp en liten tur. Skal vi ta pause? Du, ja. Her er da hedersgjesten i dag, som vi skal gjøre litt ære på litt senere. Men først, Tommy, så du hørte jo hva Guttorm fortalte om det å bli trakassert. Og du er jo en uredd kriger, så fremtiden vår fremtidshåp, for å si det sånn. Hva tenker du i forhold til den kampen du har ført mot systemet, og hvordan opplever du at du har blitt behandlet av systemet for å på en måte prøve å kjempe for våre rettigheter? Nei, altså, jeg føler at når du kjemper og du skriver om hva de har gjort, hva de har påført deg, så blir du bare tråkket på. Ja, det er liksom det anmeldelser, bare for å liksom dra deg enda lenger ned og få straffa deg. Og ja. Men jeg husker veldig godt i fjor, så husker jeg at du laget et bilde av to, at det var vel her i Stavanger, hvor det var et eller annet seminar om fosterhjem, var det ikke det? Jo. Og hvor det sto to strenge damer i døra. Og dette var jo et åpent arrangement, men du ble nektet å komme inn. Ja. Og hva var grunnen til at du ble nektet da? Nei, altså jeg hadde jo vært på et sånt møte tidligere, for en måned tilbake der. Så da satt jeg jo på det møtet, og da stilte jeg meg kritisk med en gang og spurte om ting. Det likte de ikke. Så da fikk de ikke begynt møtet sitt, så de måtte bare avlyse alt, og da måtte vi gå. Så da gikk jeg på neste, og da sa de at jeg ikke fikk komme inn, og at de har besvart meg på hvorfor jeg ikke får lov til det, og at dette her er bare for potensielle fosterforeldre. Så da, når jeg ikke får komme inn, så står jeg bare der, og da tilkaller de politiet, så blir jeg bortvist. Og de sender bekymringsmelding til barnevernet. Og nylig så var du på en institusjon hvor også politiet kom. Kan du fortelle litt om det? Det startet litt med at jeg hadde fått noen filmer og bilder av den institusjonen. Jeg bor jo rett over gata, så da tenkte jeg at jeg får vel stikke innom og se. Så da ble jeg møtt av en 11-åring som jeg snakket litt med, og hun visste ikke hvorfor hun var der en gang. Hun visste ikke hva akuttplassering var, ikke omsorgsovertagelse, hun visste ingenting. Men da satt jo det en
en av personalet der, så hun sa vel ikke alt, men så gikk jeg innom der neste dag. Da fortalte hun litt mer, og da fortalte hun at da hadde de lagt meg ned i bakken, og de hadde holdt meg igjen. Og hun hadde ikke fått lov til å gå på kjøkkenet for å ta seg mat. Og senere så fikk jeg en melding av en 15-åring som bor der nå. Så jeg møtte henne, og vi har jo vært litt sammen og sånn. Så da, og på tirsdagen da, så... Nå på tirsdag? Ja, på tirsdag. Så tenkte vi, ja, eller jeg skulle møte en venninne klokka 5. Da tenkte jeg jo at vi kunne bare henge litt før det. Så da tok vi oss en tur til byen. Helt vanlig vennetur. Og da, og hun får ikke lov til å gå utenfor, altså i gården da. Hun får ikke lov til å gå utenfor gården uten å to med seg, to ansatte. Så da følte de med oss. Så vi tok bussen, og de kom ikke på, men han ene tok bilen og kjørte etter oss ned til byen. Så da var det sånn en times tid eller et eller annet sånt til de tilkalte politiet. Og så vi hadde jo gått litt rundt i byen og så, ja, etter vi hadde fulgt etter oss. Så kom politiet da? Mm. Og da var vi allerede på bussen her oppe med sykehuset, så vi skulle ta bussen til byen igjen. Og da kom politiet inn på bussen, alle ut av bussen, og så la de oss ned i gulvet, dro oss ut av bussen, og så tok de hendene og holdt meg inn mot veggen, armene bak ryggen, og så tok de meg med seg inn i cellebilen og kjørte folk til institusjonen. Så hun fikk ikke lov å forlate institusjonen, var det da? Nei, hun får ikke lov til å forlate institusjonen, ikke få lov til å snakke med venner eller familie, ingenting. Var det på tirsdag? Ja, det var på tirsdag. Det var en vanlig Columbus-buss? Ja. Var det kamera i de? Ja. Hva har dere fått? Nei. Du får aldri kamera når politiet ikke vil det. Jo. Du filmer alt i sammen som det ligger på Facebook. Ja. Det er slik at jeg filmer. Ja, det er det. Men de tok jo mobilen. De har jo tatt beslag i hennes mobil, så hun har ikke mobil. Jeg får ikke kontakt med deg, så jeg gikk bortom der igjen på torsdagen. Så da fikk jeg snakket litt grann med deg. Ja, det... Det høres jo helt vanvittig ut, men vi er jo ikke overrasket vi som sitter her. Si sånn. Vi får høre litt mer fra deg siden. Nå tenkte jeg er det stemning for en liten pause. Hva gjør vi det? Ja, da tror jeg vi begynner igjen. Tiden går, så den påfølgende planen nå, det er at kommer noen til opp her og forteller kort om sine erfaringer med systemet, og så er ordet fritt, så de som ønsker å si noe, de er hjertelig velkommen til å gjøre det. Og når man er ferdig med ordet er fritt, eller folk har fått sagt sitt, så har vi en aldri så liten prisutdeling, og så avslutter vi. Så det er en kommende plan. Men da fortsetter vi, og vi gjerne at Bjarne, du kommer opp, at dere kommer opp, og forteller litt mer om andre områder hvor rettssystemet svikter, for å si det forsiktig. Det er bare akillesen her, så det er ikke vær. Ja, jeg får introdusere det. Ja, mitt navn er Bjarne Kapstad. Jeg er gammel ekovisk arbeider og blitt kemikalieskader på jobben. Så det har vært en veldig kamp på å komme deg i dag. Ja, jeg ble jo spurt når jeg ble pensjonist i 2007 om jeg ville hjelpe til med å få fram sannheten om
det som skjedde ute i Nordsjøen på eksponeringene. For Philip ville ikke ut med eksponeringene. Men nå har vi hørt mange historier her, Bjørne, om, om juks satt i system, for å si det sånn. Og du har jo hatt en langvarig kamp mot et forsikringsselskap som heter Trygdeadvokatene, og noe som heter STAMI. I 2007 ble jeg godkjent som yrkesskader ved encefalopati, hjerneskader, av STAMI, av Marit Skogstad. Og jeg gikk jo rettens vei på en at Trygg ville ikke godkjenne meg. Så ble det nesten uavgjort i tingretten, og så gikk jeg videre til Gulating. Og der tapte jeg på en at Marit Skogstad dukte opp igjen der som representant for forsikringer, og tok diagnosen vekk ifra meg. Jeg var ikke syk i det hele tatt. Det var ikke det at du var syk, men det var ikke det å ha ro heller. Det var jo det at det var ikke jobben i Nordsjøen som gjorde at du var syk. Og så, jeg hadde jo med eksperter for yrkesmedisin i Bergen, Rolf Bivåg, min tidligere sjef i Konger Philips. Neuropsykologer, helt på min side. Men jeg tapte for det hun løg i retten. En dag etter retten var ferdig, så kom det et brev fra STAMI at hun hadde ikke lov til å vitne i rettssaken mot meg. Og hvis du skulle gjøre det, så måtte du oppgi at det var hennes mening i STAMI sitt. Det gjorde hun ikke. Så jeg tapte, og hun påstod til meg å komme til Stavanger gratis. Jeg var så opptatt av rettferdighet. Men da klarte jo Marius å avsløre henne. 14 dager for rettssaken skrev hun en svære tilleggsrapport for STAMI sitt papir. Så nå har hun tatt ned med buksene ned, regner jeg med. Ja, det får vi håpe, men dette viser jo igjen da at altså, dette med sakkyndige som også menneskerettighetsdomstolen har vært veldig opptatt av, at det er jo noe med Norge har fått veldig krass kritikk for, at man på en måte, at den rike part da kjøper seg den stemmen de vil, ikke sant? Og dette er jo nok et eksempel på det, altså akkurat som vi ser i mange av disse barnevernssakene nå, at bare man legger opp nok penger på bordet, så fatter man akkurat den rapporten man ønsker, og det var vel det Trygg Forsikring gjorde i dette tilfellet, og det er ganske alvorlig når en statsansatt som altså skal være objektiv, da lar seg kjøpe av et forsikringsselskap for å tilpasse den konklusjonen som forsikringsselskapet har. Det er jo noe som, dette er noe vi skal fremme for EMD, og det er jo klart at dette vil jo vise ytterligere hvordan systemet da designer for juks, for den mektige part. Det er jo ikke bare offentlig, det er jo også forsikringsselskaper og den mektige parts stemning. Så anker vi jo til Høyesterett og sender det inn på torsdagen med det siste brevet fra STAMI, der hennes overordnet hadde gått gjennom min diagnose på nytt, og den sto seg veldig bra. Sendte det inn på torsdagen, og på mandagen fikk vi avslag fra Høyesterett. Så de har lest hele helgen sikkert. Men hva tenker du når du hører, hva representerer du ditt rettsområde, og nå har du hørt flere andre rettsområder. Hva slags tanker gjør deg i forhold til, ser du at det er en sammenheng? Det er jo en sammenheng. Vi skal ikke ha gjennomslag for, jeg tror de frykter alle de som står bak oss og venter på rettferdig behandling. Det tror vi ligger. Det er jo mange som har blitt skadet i Norge. Hva tenker man om, hva er årsaken til at systemet er så ondskapsfullt? Det er pengene. Penger? Penger som sier. Ikke noe ut med penger. Ja. Og så er det noen som har lagt sine posisjoner som de beskytter, og de gjør mye feil, men de vil kjenne seg i det, tror jeg. Jeg kan bare til orientering informere om at dette er en skandale, at STAMI, som da er statens eget forskningsinstitutt, ikke sant, sender da en av sine ned for å være sakkyndig for dette forsikringsselskapet. Og så kom jo disse erkjennelsene først i 2018, hvor de da erkjenner det at STAMI sine ansatte ikke skal brukes som sakkyndige. Det er åpenbart. Jo, altså de kan bruke, men
som privat. Og så sier jo da, så får vi et brev her nylig, for ikke så lenge siden, får jeg et brev fra Stami, hvor de sier at ja, men denne Skogstad hun opptrådte privat. Men så fant hun denne tillitserklæringen da i dokumentene hans, hvor hun, den samme han hadde brukt, så er Stami sitt brevvalg. Og underskrivet med professor Dokmed, spesialist også. Ja, men det gjorde hun i retten også. Jo da, men poenget er jo det at det viser at man da, man opptrer jo ikke privat. Nei, jeg gjør ikke det. Og det er det som gjør meg så skikkelig forbannet, er jo den urettferdigheten. Jeg har jo blåst mye penger på det her, men jeg kommer aldri gi meg for... Ja, nå er det jo du som har sjansen der nede. Vi har sjansen. Vi har sjansen, ja. Men jeg lovte min kamerat til Torleif Langhelle på dødsleie at jeg aldri skulle gi opp, og det skal jeg holde med. Men det var jævlig tungt av det, for det går ut over alt. Har du noen råd til de som for eksempel kjemper mot barnevern eller andre? Ja, de må aldri gi opp. Jeg var jo i den situasjonen. Bare kjøre på. Samme situasjon at jeg lovte en gang under kameran. Og at jeg skulle hjelpe ham til å få fram sannheten, så skjedde det ut. På hans sak. Men han døde jo bare et år etter. Ja, det er et mørkt kapittel. Det er veldig rart, for uansett hva du feiler, så kommer det ikke av olje og nei langt ifra. Hudkreft og nei, det var sol, og jeg er jo faen ikke nudist. Men vi kan vel tilføye at to av dommerne i Gulating hadde sin bakgrunn på oljebransjen, kan vi ikke det? Han hoveddommer hadde 13 år i Equinor, eller Statoil, og han hjelpedommeren, sidedommeren, hadde nesten 2 år i ConocoPhillips. Så det burde jo vært stoppt allerede da. Men jeg blir for respekt når jeg hører på de her barnevernssakene og dykkersaken. Jeg trodde jo min sak var verst, men det er jeg jo ikke. Så det er all heder til dere om å si det. Det er sterkt å høre det. Så. All ære til dere også. Det er sånne helter vi trenger. Tusen takk skal du ha. Takk. Ja, Mr. Vannberg, har du lyst til å komme opp en tur? Ja, bare så vidt om han. Ja, lykke til. Ja, det er sånn for... Jeg er Johan Vannberg, og dette er Tor Jorsen, som har kommet støttende til de siste par årene som jeg. Sagen vår, den startet i 15 med at en leietaker hos meg fant ut at de skulle tappe ut. Det er tøyre. Vi bruker mikrofon. Hallo. Hallo. Da bestemte den leietageren minst seg fra at de skulle bare trekke ut pluggene på masse med hydraulikkaggregater som stod lagret på min tomt. Så de tappte 140 000 liter hydraulikkolje og veierlang gris rett på bakken. Det renner rett i kanalen, det retter rett på sjøen ut med Sola flyplass. Da skulle jo noen myndigheter reagert. De reagerte jo for så vidt, men de reagerte mot feil rettsobjekt. De fattet vedtak mot meg, Sola kommune, helt ulovligt. Og dette til tross for at oljeselskapet skriftlig har erkjent og innrømt hele forholdet og forventet vedtak mot seg. Det som skjedde i disse minutterne etter dette her har vært kommet frem, det er at de forstår jo da, det går et lys opp for forurenser at dette vil koste 50-100 millioner rydda oppi. Og det de gjør i løpet av de timene den dagen, mens vedtaket skrives, det de reiser rett ut på Sola kommune, og så bestemmer de seg for heller fatta vedtak mot Vannberg, meg. Så tar vi 140 liter, så reduserer kommunen det til 800 liter, bagatelliserer det. De som var der fra kommunen, de betenkte jo dette som Norges største forurensingssak. Og det var derav forurenser begynte å lure på hvor mye vil det koste oss å rydde opp i dette. Og da ender vi på sånn 50 millioner, 100 millioner, fordi det hadde jo spredt seg til alle naboer.
Så med et pennestrøk så fjerner Sola kommune den regningen fra forurenser og satte den rett over på meg i 15. Så nå har vi holdt på i 6 år og gravt i dokumenter, sånn mye som så Engelbretsen og Dykker-saken, altså rent etterforskningsarbeid, og på forskjellig vis lovligt og ulovligt skaffa dokumenter som avslører kommune, fylke, kystverk, en haug med politikere, Stangeland Maskin, som kjører 2000 tonn av det svineriet som ligger på min tomt og tipper det i figurastraget på video. Ingen vil ikke forske det. Jeg anmelder det. Politiet hiver anmeldelsene rett i påse. Jeg har gjort alt som har stått i min makt for å få dem til å rydde opp dette. Med 6 år ute i saken. Og vi har hatt en 10-15 advokater som påtar seg et soleklart oppdrag mot Sola kommune. Vi har prøvd å gå inn i Stavanger tingrett og få dette opp og avgjort. Og der sitter det korrupte dommerne og passer på å avvise alle dokumenter. Saken, vi får ikke levere inn solide beviser som man skaffer, som er fellene for alle disse etatene. Og grunnen til å si at det er korrupt hele greia uten å risikere en jury, det er at jeg har dokumentasjon på absolutt alt i hop. Og jeg har sendt det til statsadvokat, riksadvokat, Økokrim, alle 169 på Stortinget, og kommenter og anmeldt både politi, dommer Sauve, Rikard Sauve i Stavanger tingrett, en av de mest korrupte kjeltringene som sitter i tingretten. Altså det er helt horribelt hva vi har opplevd og kan dokumentere av korrupsjon. Jeg har et spørsmål til deg, for Sauve, da tenker jeg gutteren på dykkesaken, han var jo regjeringsadvokat da dykkesaken var på, men hvis jeg forstod deg riktig, så ble jo du syk, og så avsa han en fraværsdom, var det ikke slik? Hvor du ble idømt å betale til skadevolder 1,5 million, var det ikke sant? Det var den korrupte dommeren sin gode løsning. Når både fylke, kommune, kystverk, politi stod i fare for å bli avslørt i Stavanger tingrett, da var det jo jeg ble jo alvorlig syk. Altså 10 advokater som var på denne saken snur og tar rettens parti og fører ikke frem saken. Så det er Thor og meg og Annie som selv må sende inn rettsprosessbrev, tvinge disse dokumentene inn i Stavanger tingrett, for ingen av våre advokater tør gå mot Stavanger tingrett og levere en solide dokumenterte bevis som vi har funnet. Det hadde aldri vært snakk om å tape denne rettssaken. En dommer kunne aldri gjort noe annet enn å dømt Sola kommune nedenom igjen og til rydde opp dette her. Så det var løsningen når jeg ble alvorlig syk, innlagt på sykehus, holdt på å døde. Kom med sykemelding, så avviste bare dommer Sauve saken med uteblivelse. Og idømte meg 1,5 million i saksomkostninger til forurenser. Og nå holder de på med å kreve saksomkostninger for Sola kommune, som skjedde akkurat det samme. Søksmål mot Sola kommune, samme dokumentene og enda mer. Så repeterer dommer Sauve og Stavanger tingrett denne bragden. Nekter deg å komme inn i retten, legger frem dokumentene. Vi får ikke se et eneste dokument fra motparten, prosesskriv. De holder retten hemmelig for oss. Altså, to kan være redegjøre for hvor saken egentlig, hvor enkel den er. Et vedtak skal fattes mot den som har forårsaket forurensingen. Og i dette tilfellet så var det veldig enkelt. Forurenser har innrømt det, skriftligt, påtatt seg hele skylden. Og så tar kommunen og frikjenner forurenser i denne saken. Så noe omtrent sånn klarer jeg der, og ikke spør meg hva jeg føler, for da begynner jeg bare å grine.
Så, men vil du tro si noe om hvor enkel saken er i grunnen? Jeg kan godt si noe mer om dette, for jeg er en av de som er såkalt naive. Jeg tror at systemet virker til den enkeltes manns fordel når det er lett å se. Når du er forbi skjønn, du har fakta å forholde deg til, så trodde jeg at systemet vårt virket som det skulle. Så første gangen Johan henvendte seg til meg, det var jo tidlig i 2018, tror jeg det var. Eller 17. Så sier jeg til Johan at dette gidder jeg ikke høre på. For det du sier nå, det må være tull og bløff. Så jeg gidder ikke. Og så hørte vi ikke noe mer fra Johan på et halvt års tid, eller hva det var. Så sier han sånn at nå brenner det på dass. Kan ikke du komme og bare se, så kan du bestemme deg etterpå om du gidder å gjøre noe eller ei. For det som ofte skjer, det er jo det at, du blir satt i en situasjon, og så stemmer ikke alt, det er alltid noe. Det var ikke akkurat sånn som du egentlig trodde og skulle si til meg. Så jeg var jo litt på han med en gang at jeg gidder ikke hvis det ikke går an å finne ut av dette her. Og til dags dato så har Johan aldri sagt en ting til meg, så jeg ikke har funnet et dokument på som stemmer. Så tenker jeg da, ja, men da må det være enkelt, for vi har jo et godt system her i dette landet. Så når vi har sånn, ett papir og to papirer som er ferdig, så må jo det være sånn, hvem var det som sa at vi må få sagt det nok, bare vi får fortelt hva det egentlig er, så må det være godt nok. Sånn er det ikke. Det jeg har lært av Johan, det er å være dritskeptiske på hva som helst. Det jeg har lært av Johan, det er at du skal ta opptak av de samtalene du har med myndigheter. Det jeg har lært av Johan, det er at du skal ha dokumentasjon på det du mener og påstår. Det betyr ikke at det hjelper, for det gjør det ikke, for eksempel i dette tilfellet. Men da er det også sånn at du kan gå høyt ut på banen uten å være redd for injurier, eller at du farer med løgn, eller at du tuller. Og det er jo klart at jeg ble overgitt når norsk rett ikke aksepterer en sykemelding. For det at det står i loven at du kan ikke forklare deg i retten når du er syk. Akkurat konkret der så var det jo sånn at det var en gammel sykemelding, for han har jo vært syk lenge. Og da sier retten, altså dommer Saue, sier da at han må få en ny vurdering. Vurderingen ble gjort samme dag når legen skriver sykemelding, det avvises. Så når da Marius er inne på det med systemsvikt, så tror jeg at i 99 av 100 ganger så følger ikke systemet vårt. Men det er den ene gangen av 100, eller kanskje 5 av 100. Men når det da er 5000 saker, eller 100.000 saker, så er det en grunn til at det er så mange som er interessert i å høre om dette her. For det er mange da som sliter med akkurat samme problemet. Utfordringen da, det ble å få gitt beskjed på en ordentlig måte, sånn at det er noen innforbi systemet ser at det noe må gjøres. For det er klart at å bruke ordet som korrupte dommer, da tenker vi Nigeria. Da tenker vi enkelte afrikanske land som vi ønsker ikke å sammenligne oss med. Men det er for mange enkelttilfeller der det er likt i Norge. Og hva som er det letteste og snareste måten å fikse det på, det aner ikke jeg. Men jeg har tro på at Johan ikke gir seg. Johan gir seg ikke. Og da er det sånn type EMD, kanskje det kommer opp en anke som jeg da har levert inn, kanskje en får forsagt etter noen. Men før systemet erkjenner at det er lov å gjøre feil, men reparasjonsplikten gjelder fortsatt, så vil det bli for mange folk som blir rett og slett overkjørte. Noen blir da til og med så overkjørte at de tar livet av seg. Og det er, unnskyld uttrykket, for jævlig. Jeg vet ikke om du har noen andre spørsmål der på det. Tusen takk, Jørgen.
det er... Marius, det er jo helt... Det her minner meg om den historien i Sør-Statene, der en bil med kritikk og den her to farger nå. Og der blir de to farger dømt, ja. Leine for inntrengning på andre masseiner, og andre fulgte forskjeller. Nei, det er jo helt vildt. Vi har to menn til som har interessante beretninger før vi da gir ordet til de som ønsker det, og så blir det denne utdelingen. Men en av disse dommerne som har vært såkalt erstatningsdommer i EMD, han heter Dag Bugge Nordén. Han kjenner noen av dere, vil jeg tippe, eller smiler noen fjeset. Og han har jo da, hver gang han har vært enig, så har han konsekvent støttet staten, og det gjorde han også i Lobben-dommen. Han var en av de, det var jo en dom der 13 dommere dømte for Lobben, og så var det 4 som dømte for staten, og en av de var jo da, nær sagt, selvsagt Dag Bugge Nordén. I dykkesaken så var også Dag Bugge Nordén med, og han var da også der i mindretall, men han dømte da, han stemte da for at Norge skulle frifinnes, men der vant jo dykkerne med 5-2 stemmer. Så hver gang Nordén har vært ute med stemmeseddelen, så har han blitt nedstemt i utlandet. Og det er selvsagt veldig bra, for vi mener jo at det er en dommer som er en stor fare for rettssikkerheten, og en som kan fortelle litt mer om det. Han sitter der, og velkommen opp på podiet. Ja, da får du... Han er inne på fatteren og nye kommentarer til tvisteloven. Ja, han kan den ut og inn, og bruker den akkurat sånn. Men du har jo erfaring med Agde Lagmannseth og Dag Bugge Nordén, og det er jo en ganske eksepsjonell historie, så hvis du forteller litt om den, så tror jeg folk kanskje får litt takeslepp. Ja, denne historien begynte egentlig med min tidligere kone, må jeg si det nå. Ble et verneombud på en rimebutikk, og hun sa ifra om kritikkverdige forhold, blant annet at de låste rømningsveier og et cetera sånn, og tok dette opp, og da ble hun utsatt for mobbing, og hun skulle vekk. Og det ble saga dette her, tingretten. Ingen av vittnene hennes ble hørt, de står ikke nevnt i dommen. Den ble da anket til Agda Lagmannsen. Og to dager før han skulle opp i Agda Lagmannsen, så stoppte Dag Bugge Nordén-saken. For da kom opp en del opplysninger da vi fikk tag i noen dokumenter som ikke var så riktig greit for ICA som det i den tiden da var. Og for at ikke kostnaden skulle bli så her, så ble hun selvprosederende. Og så nekter han henne selvprosederende, så skrev jeg at jeg skulle være prosederende. Nei, jeg kunne ikke være det. Og så sa min datter, nei, så ble det plutselig at alle i vår familie var uegnet som å være prosessfornektige. Så i 2016 så bestilte vi en tur ned til Tyskland, en liten harrytur, 4. juni. 10. juni så skriver Dag Bugge Nordén et fristforelegg. Han skriver faktisk det at han tror ikke han har direkte lov til å kreve at vi må få en prosessfullmektig. Men han gjør det likevel. Og at den må... og jeg må være advokat, og den må være til stede, eller 24. juni klokken 16, tror jeg det var. Ja, og vi hadde bestilt turen, og 20. så reiste vi ned til Tyskland, og kom hjem igjen 25. Og vi får, mens vi er i Tyskland, så får kona først en telefon. Vi tar ikke telefoner. Vi har hatt problemer med politiet før, og så er det telefoner fra politiet, så tar vi ikke den telefonen. Og der har dommeren sagt at det er helt ok. Du trenger ikke ta en telefon. Og jeg får jo en telefon.
Og så dagen etterpå, den 21. så får jeg en sms. Nei, 22. får jeg en sms. At de har noen papirer til forkynnelse for min kone. Altså, den 22. Og da vi kommer hjem, så vet vi ikke noen ting. Vi kommer hjem til sent om kvelden og kommer ned til naboen og spør naboen for posten. Og det er så interessert, der står, der har vært en konvolutt på døra deres. Hva er det for noe? Vi skjønner jo ingenting. Så viser seg det at de har hengt opp en konvolutt, politiet, og sagt at det er forkynt. Og den sier naboen kom på torsdagen. Så da sier jeg til kona at hun må gå ned og på politistasjonen sparke dette ned for deg. Hun går ned på mandag, og da får hun forkynt det. Og der sier politiet at de har jo ikke forkynt det da. De har hengt opp, men de har jo ikke fått forkynt det. Og det har vi opptak på. Hun tok opptak av det. Og sannsynligvis så blir den sendt inn, som man skulle gjøre, i forflekken politistasjon. Men da reagerer nok Dag Bugge når det. At dette går jo ikke. De kan jo ikke få et frist pålegg etterpå for å få skjønt etter datoen. Så jeg kan ikke avvise saken. Så blir det gjort et stunt. Det blir lagt et brev med noen klokkesletter, hvor tid det er hengt opp dette bildet. Og vi kommer ned og spør på politistasjonen. Jeg har nok noen bevis, men jeg visste jo ikke at jeg hadde tatt bilder. Ja, vi har tatt bilder da. Flott, så jeg. Kan jeg få se det bildet? Så ble jeg helt rett ut av politistasjonen. Det måtte ikke komme. Og vi har spurt og spurt og spurt og fått tag i det bildet. Så sender jeg bildet uten dato og klokkeslipper. Det er bare bildet av døra. Men har vi spurt og spurt og spurt siden 2016 til dags dato, har vi ikke enda fått et bilde som viser dato og klokkeslett. Naboen sier at det er på torsdag kom det opp, for hun er Valter Dager som maler katten, rett med inngangsdøra. Og vi skrev at han er løgner på Facebook, og folk er for... Hæ? Han var løgner. Lensmann. Lensmann. Ja, som var namsmann for dette her. At han var en løgner, og... Ja, til slutt så ble vi jo anmeldt. Og så skulle vi ha alle vittner nok, i rettssaker til Dalarna for Agda lagdom, men det ble jo inhabil dette her, hun bygde og hele dette her. Og alle bevisene som vi hadde, det ble avslått. Det er ikke noe, nei. Og så kallte de inn vittner. Men da vittner skulle det? Nei, de kom bare hjem. De fikk ikke lov å ha et vittne. Ingenting. Og så var det sånn at jeg hadde vært medskyldig av det som kona hadde gjort. Hun hadde sendt et brev til lensmannen. Og jeg var medskyldig, for hun hadde fått et frimerke av meg. Derfor er jeg med. Jeg var medskyldig. Hun hadde fått et frimerke. Og protokollene og sånn som de har gjort. I protokollen så står det at det er forkynt den 27. Men det ser noe rart ut. Det ser ut som de har forandret det til den 21. Men dato og at det er personlig, alt det stemmer. Og Bugge legger til grunn at det er forkynt den 21. som jeg har fravær. Og må betale saksomkostninger og våre egne saker. Det er 3 millioner. 3 millioner? 3 millioner. Bare vekk. Sånn. Helt enkelt og rett. Så blir du straffet for dette også? Ja. Så blir du over til Dalarna tingrett. Og der blir vi straffet. 8 måneders fengsel. Ja. Ja. Vi skal sone nå. Jeg vet ikke hva tid. Fordi? På grunn av vi har sagt at lensmannen er en løgner. Og vi har jo dokumentasjonen av en løgner. Ja. Akkurat. Ja. Jeg skulle vært tatt om, ja.
Så 8 måneders fengsel skal man være. Jeg skal ha på det på grunn av et frimerk. Så det som, for å ta kortversjon, så det at kona di varslet som barnebud, det kostet deg 3 millioner kroner, ja. Pluss 8 måneder fengsel, ja. Pluss all den lidelsen som ja. Nei, men jeg tror det forklarer det meste. Og hører jo her, det er en rød tråd, og så er det, du spør jo, trodde du dette før? Før du kom opp i dette her? Nei, jeg føler jeg er blitt ført bak lyset. Jeg har vært 20 år satt i styret i Flekkefjord Høyre. 5 år av deg var leder for Flekkefjord Høyre. Og 5 år har vært i fylkestyret i Vest-Agder Høyre. Og jeg hadde ikke anelse om hvordan systemet dette her var. Jeg har satt 4 år som leder for kontrollutvalget i Flekkefjord. Altså, vi blir lurt trill rundt. Så jeg kommer til å kjempe til... Har både du og kona di fått 8 måneder, er det sånn? Ja. Så du har fått livet straff? Ja. Kona. Ok, jeg synes jeg lærer for noen bedre selv da. Nei, dette har blitt såpass mye der at jeg tatt ut separasjon. Så nå har vi vært separert i snart et halvt år. Ja, det er. Det er konsekvenser av dette her. Har du forsøkt med statsadvokaten? Ja, vi forsøker så alt. Ja, har du forsøkt å møte statsadvokaten? Nei, ikke på møtene, men vi har sendt brev og... Men det... Det går an å møte med... Ringe avtalt tid. Møte opp hos statsadvokaten med papirene. To munnbind. Og det han saksøker det de har gjort, det er mulig. Ja. Vi får ta det senere. Ja. Men tusen takk for at du er sterkt, men det er viktig. Ja. Tusen takk. Nå før ordet er fritt, det er en som har avslørt masse om, det er også en ny rettskandale, det ene tar det andre her. Jarl Gunnar Lier, ta en tur opp og fortell litt om hva du har oppdaget. Det er vel ingenting som overrasker meg. Jeg var med domstolen. Domstolens venner. Bruker mikrofonen hvis du... Ja. Hallo. Ja. Ja, det er som sagt, det er jo nesten så du må klype deg litt i armen og høre alt dette her, så det tar litt tid selv for vi som har vært med på å kjøre på det. Jeg synes det er utrolig bra at dette kommer fram, det er fantastisk at Rune dokumenterer en video, fordi at dette er nesten, som sagt, du må klype deg i armen for å forstå det, men vi vet jo at det er sånn, og det slutter jo ikke der, det bare pøser på, og Lier har da gjort en nok en gigantisk avsløring av disse rettskanalene som kom på løpende bånd, så jeg tror du bare skal fortelle litt. Ja, mitt navn er Jarl Gunnar Lier. Jeg er, kan jeg grunn da. Jeg liker å starte nye selskaper og bygge de opp, for også å selge de. Så jeg har god peiling på business, og jeg har de siste 10 årene før det som jeg skal fortelle, så jobbet jeg med å lage et dataprogram for reiseregninger som automatisert bruken, sånn at basically så kunne du gå ut og reise, og så kom du tilbake, og så tenkte du bare å trykke på et par knapper, og så var reiseregningen utfølt. Eller, du reiser en del, så du vet hva det går i. Anyway, dette selskapet solgte jeg. Så startet jeg et nytt, så et sales text. En del av betalingen var å starte dette selskapet, rett og slett fordi at jeg fikk lov til å selge produktet mitt videre. Og det er der jeg jobber mest mulig med salg. Og når du starter et nytt selskap, så vet du hver eneste krona inn og ut. Samtidig så er det noe som heter immaterielle rettigheter og verdier. Altså, for dette her var et abonnementssalg. Og så juli 2018, litt over 2 år siden, så
plutselig så fikk jeg en innkallelse til rettsmøte, tre dager før rettsmøte, altså tre virkedager før rettsmøte skulle være. Nå var det altså en tidligere ansatt leder som jeg hadde, som det ikke var plass til lenger, for mål på, det var bare ikke økonomi til det. Og hun hadde da begjert selskapet konkurs, men så hadde tingretten sendt innkallingen til feil adresse, så jeg hadde jo ikke peiling. Anyway, jeg visste at dette kravet var legitimt, men ikke summen, den var feil. Det var helt feil. Og i tillegg så hadde jeg fått over halvparten av disse pengene forut, og den siste delen, det var et sånn restoppgjør, altså et sluttoppgjør, fordi hun skulle slippe å bli permittert. Og det beløpet der, det forfalt ikke før i oktober. Dette var juli. Så var det midt i ferien, jeg fikk ikke dagene før fredag den 13. juli. Og da, i og med at hun også førte regnskap og så videre, så visste ikke jeg hvor kontonummeret hennes var, for vi hadde skiftet regnskapssystemet til hun hadde sluttet. Men jeg fikk kontonummer og alt dette, betalte pengene, tok helg, reiste til Kongeberken med familien og hunky-dory. Dotteren min på 6 år, hun var syk natt til mandag den 16. Så jeg hadde jo sovet akkurat en halv time om noe sånn hele den natten der. Så jeg duppet av en eller annen gang sånn i 20-tida, og så våkna jeg på slag i klokka 8:30. Og det var da rettsmøtet skulle begynne. Så jeg tviler på at jeg brukte mer enn 2 minutter på å være nede i bilen og på vei. Ringte retten, de tok telefonen, altså tingretten, Jæren tingrett. Tok telefonen, jeg bor i Oltedal, så det er cirka 5 mil eller 4 mil å kjøre, så det tar cirka 25 minutter og en halv time. Og jeg fikk tak i disse her på tingretten, ble satt på vent, og når da saksbehandler Amdal kom tilbake i telefonen, så sier jeg at dommeren er informert. Flott. 6 minutter. Har loggen på Telenor og alt. Kommer frem til tingretten, får en gul lapp. Der står besøk bostyret og Håkon Skjerpe klokken 11. Ok. Hva som skjer? Jeg er halvtime forsinket på grunn av sykt etter. Altså, jeg har vært vågen hele natten. Nei, du slår konkurs. Jeg går, hæ? Ok. Jeg møtte bostyreren, jeg. Før jeg gjorde det, så sendte jeg den første anken. Jeg visste jeg har ikke penger på dette systemet her. Ikke hvordan ting det virker. Men jeg suste ut på kontoret og skrev en anke, eller det må jo være feil. Nei, det var ikke feil. Møtte bostyreren klokken 11, fortalte han hva som skjedde. Og når det møtet var ferdig, han virket jo sånn hyggelig karavan, trodde han forstod. Så visste det seg han senere på dagen, så hadde han krevet at hun som da hadde fått de pengene den fredag 13. før helgen. Altså når et krav er betalt, så skal du ikke bare, du kan ikke bli slått konkurs. Det går ikke. Det er ikke lov. Og så hadde han altså da krevet at hun da måtte betale de, hva var det, 65 000 inn til hans konto, eller sitt boet. Det opprettet seg konkursbo når du ble slått konkurs. Og det har de da altså brukt som et grunnlag for oss å fortsette bobehandlingen. Den dag i dag, nå altså 27 måneder senere, så enda har vi ingen dommer som har tatt stilling til disse tingene. Men jeg er jo grunder, så jeg setter meg jo inn i ting. Så jeg har jo jobbet litt med juss. Så jeg har, for ikke helt sette seg ned og lese just når du ikke har gjort det, jeg kan litt grann for det, men dette her var helt absurd, men jeg har virkelig studert det. Og underveis her i prosessen så var det så mange rare ting som jeg oppdaget, at det var bare helt på jordet. Konkursrådet, det er noe som er underlagt Justisdepartementet. Der står det liksom oppskriften på hvordan ting skal behandles i konkurs. Men det var jo ingenting som stemte overens med det som stod det, og det som jeg hadde opplevd. Ingenting. Det var nesten motsatt. Og jeg sier at dette her kan jo ikke stemme. Og samtidig så var det ganske mye verdier her, på en måte. Og vi snakker opp mot mellom 15 og 20 millioner kroner i verdi. All investering, alt jeg ikke hadde, var investert ned i dette selskapet. Og når da ingen behandlet det jeg spør om, så lurer jeg på hva egentlig er det som skjer her. Og utifra dette her skal jeg ta det litt i korthet, men det som i hvert fall er saken,
det at jeg anmeldte han her med bostyret, Håkne Kjerpe, så tidligere nå var han nettopp ordfører for Høyre i Lund kommune, Moi. Jeg tror han var det et halvt år. Jeg gikk av her for et par uker siden, og på grunn av helsemessige årsaker, vet jeg, har plaget han litt. Men i hvert fall så er han ikke ordfører lenger, så det er godt for de som bor i Lund. Det skal jeg love, for den store, for jeg er et rett ut, jeg er den fyren der, den største psykopaten jeg noen gang har møtt. Det jeg sier rett ut. Ja. Jeg kan bare si det at jeg har hjulpet en i samme situasjon som det med han, og jeg støtter deg fullstendig. Ja, jeg trodde, det er ganske mange som har vært ute fra han, og nå skjønner jeg jo hvorfor også at politiet, jeg tror jeg har anmeldt han 4-5 ganger, det er ingen, de har ikke sittet på papiren, dette er uomtvistelige bevis, de har ikke sittet på papiren, de bare henlagt. Så tenkte jeg at, ok, greit, jeg kjører på, sammen med dommerne, så ikke behandler jeg. Akkurat nå så har jeg 11 straffesaker, private, tatt ut mot 11 dommere, pluss eller dommere og de sakshjelperne og bostyrene der. Jeg har 44 dommere som jeg har klagt til tilsynsutvalget for dommere. Det har låget et halvt års tid, 7-8 måneder nå, uten at de egentlig har sendt ut noe til dommerne en gang. Årsaken til at de ikke gjør tør å gjøre det, det er at det er to forhold. Eller mange forhold, men to spesifikt. Og det er en rød tråd her. Og dette kan hjelpe absolutt alle som vi hjelper, bare sånn at det er sagt. Fordi vi snakker om å få mange. Husk at alle her har enkeltsaker, sant? Enkeltsaker, enkeltsaker, enkeltsaker. Det er virkelig det som gjør at staten kan gjøre det de gjør. Men hva med da hvis du har veldig mange tusen som har den samme feil? Kan være at det kan være noe som kan bidra. Men i hvert fall, det er to forhold. For når jeg har bedt om å få en revisjon, jeg har nemlig jobbet med revisjon og revisjonskikk, god revisjonskikk. Det er kun de revisorene som har konsesjon som kan utføre det. Og når du da har ingen dommere som behandler det som jeg anker over, jeg har hatt 90 dommere på litt over to år. 90 dommere, jeg tror det er nyere Norge så godt. Og ingen av dem har klart å behandle det som har vært ankegrunnen. De er pliktige, men de har ikke gjort det. Der går så står sakene sånn. Den ene er, jeg fant ut at bostyrene, der står loven klar og tydelig på at du skal ha en revisjon av bostyret sitt arbeid, altså boregnskapet. Det som, altså, ettersynet, det eneste ettersynet bostyrene har, er konkursloven paragraf 90 og annet ledd nummer 2, jeg kan dette brems nå. De har ikke hatt det. I min sak så oppnemte de en pensjonert advokatsekretær, og så ga de den titlen særskilt oppnemt revisor. Jeg tror du var revisor. Så når jeg går og ringer til, eller tar kontakt med Finanstilsynet, så har denne revisor godkjenningslisten, så var jo ikke det, og var heller ikke i revisorforeningen. Så jeg tenkte, hva er dette for noe? Og så får jeg tak i den her på telefonen. Hvis man har tid, så vil jeg gjerne bare spille den. Det er en kjapp. Den ene filmen. Ja, vi har noen minutter, men... Ja, jeg skal være kjapp. Men poenget i hvert fall er, så viser det som jeg trodde bare var meg og min sak. Det viste seg, og så trodde jeg det bare var å gjøre en ting rett. Men det var jo ikke det. Det var alle tingrettene i landet. Absolutt alle tingrettene i landet. Så har de bare vært ved å ha ettersyn. Og det er ikke bare konkurs. Det er dødsbo. Det har noen arvet noe. De har ikke hatt ettersyn. Altså, hvis det er noe som har vært offentlig skilt, så er det, I don't know. De har ikke hatt ettersyn. Det er lovpålagt. De har ikke hatt det. Det er den ene tingen. Den andre tingen er, det er at, og dette er jo helt absurd, men Brønnøysundregisterne, de har altså slettet, altså når en bobehandling, altså når en konkurs er ferdig, og når det ikke er mer penger igjen til å betale disse subsidiene til disse advokaterne som oppnemmes som bostyrere, så innstiller de dette, altså de avslutter med en innstillingskjennelse. Domstolen har de har beslutning, de har kjennelse, og de har dom. Det er tre forskjellige sånne avgjørelser, er det vel kalles. Kjennelse. Så når de avslutter kjennelsen med en kjennelse på å innstille bobehandling etter en
paragraf 135 i grunnlovsloven. Så sender de samtidig en slettemelding til Brønnøysundregisterne, konkursregisteret. Denne slettemeldingen her. For å si det sånn, alle kjennelser i Norge, så har du 30 dager å anke på. Ok. Anke, du kan sikkert si mye om det i forhold til EMK, altså menneskerettigheten. For bedrifter har også nemlig menneskerettigheter. Utrolig nok. Men de kan ikke dømme alt mot den menneskerettigheten hvis de gjør det selv, ikke så? Så har de altså slettet bedriften samme dagen, eller dagen etterpå, en sånn en av, altså en innstilling kjennelse er tatt. Når du da sletter en bedrift i foretaksregister, så forsvinner også organisasjonsnummeret. Det er akkurat det samme som om ditt personnummer skulle forsvinne. Du har ikke sjanse til å gjøre noen ting. DNB sletter kontoene. Jeg, i min sak så hadde jo alle kreditorene, og det har de den dag i dag også, godkjent tilbakelevering. Skatteetaten har godkjent å betale ut nesten 1 million kroner for forskningsrådet i skattefunn. De har ikke tatt stilling til noen av disse tingene. Nada. Og når jeg da går inn, og så er jeg jo litt datakyndig, så jeg har lastet ned alle disse her konkursene de siste årene. Fra Brønnøysundregistrene eller konkursregistrene sine sider. Så viser det seg jo at det er likt for alle bedrifter. Og her kommer litt av klue. Etter en sånn innstilling kjennelse er tatt, kanskje et par måneder etterpå, så er det altså i løpet av de siste 20 årene opp til 5000 mennesker som har blitt dømt til fengsel. Det er nesten 25000 stykker som har fått konkurskarantene. Vi snakker av saken fra i fjor, 70 stykker kanskje som har fått fengsel over de siste et eller annet årene. 5000 mennesker har fått fengsel. Med eneste begrunnelse, en henvisning til en innstillingskjennelse som ikke er gyldig. Fordi alle har krav, det må du som juristen kikke litt her, så, men alle har krav på å få det som heter en oppfriskning. Det vil si, alle har krav på å få saken sin på ny. Og det vil si også at de avgjørelsene som er tatt etterpå med henvisning til den, de er ugyldige. Vi snakker altså 5000 justismord, eller 30000 hvis du tar med konkurskarantene. Det er ganske heftig. Tror dere staten liker meg? Tusen takk. Yes. Jo, bare en siste ting. Jeg har en liten sånn flyer med meg i dag, så før dere går så vil jeg gjerne tatt pris på at dere, for jeg har startet Domstolens Venner. På et par måneder så har det blitt 400 medlemmer. Vi har, og den er stiftet, den foreningen deres, stiftet på Malta. Årsaken til å stifte på Malta, det er at vi slipper innsyn fra norske myndigheter med alt det som dere nevnte her på. At, ja, anonymitet er viktig, ingen medlemmer blir, altså alle medlemmer nyter anonymitet. Det koster 500 kroner i året, det kommer til å være fullfinansiert. Vi snakker altså her potensielt opp i 100 000 medlemmer i løpet av et år, hvis vi klarer å få mange nok med. Vi må være rundt 10 000 for at vi skal ha nok økonomi til å ta søksmålet. Og det tror vi klarer med den hastigheten som nå går. Vi har ganske mange med på laget, som sagt. Og du snakket om Jarl Goli. Han er også medlem. Jeg håper du også kan bli medlem. Rett og slett fordi at det som, når vi kan være mange tusen mennesker som på ett område kan bane vei for å faktisk gi staten en nesetur, så tror jeg at det kan også løse, og det er det jeg sa innledningsvis, bidra til at den kulturen som er innad i staten kan endres. For det, når du setter makt bak kravet, du er flere tusen som står bak, så er det ikke like lett å bryte av loven som det er mot et enkelt individ. Det er liksom det som er hele. Så mottoet vårt, du fortjener ikke å stå alene. Takk for meg.
Ja, det er vel sjelden at man klarer å samle så mange mennesker på en gang hvor man har så mange erfaringer fra ulike rettsområder og hvor man ser sammenheng. Nå er det snart tid for at de som ønsker å... Er det noen som ønsker ordet her? Hvor mange er det? Det er en der, er det flere? To? Nei, men da gir vi dere litt tid. Det er bare å komme opp hit og si det dere ønsker. Og så etter det så har vi en litt høytidlig prisutdeling. Så at dere kommer budskapet, så... Perfekt foredrag, men nå er det faktisk sånn at i fjor gikk jeg av som politiker. Jeg har vært lokalpolitiker i 20 år i en kommune i Rogaland pluss Rogaland fylkesting. Og det at du tenkte at det var ingen lokalpolitiker her, så er det helt riktig. Jeg ser ingen jeg kan si er lokalpolitiker. Men problemet var faktisk at selv måtte jeg oppleve en tragedie før jeg skjønte hvor stort problem som finnes i barnevernet i dag. Siden 2014 har jeg jobbet kontinuerlig. Jeg har nesten vært i alle kommuner i Rogaland for å hjelpe foreldre som er i møte med barnevernstjenesten. Fordi jeg kan loven, jeg skjønner loven. For jeg blir altså møtt med et team som ikke engang forholder seg til loven, og heller ikke er interessert i å utøve loven. Og da blir møtt av disse folkene, når du sitter så sårbar og så du gjør, så har jeg bestemt meg. Aldri, aldri skal noen måtte oppleve det jeg selv møtte. For dette skal bekjempes. For det er steingale det som skjer der ute. Når foreldre sitter i en dyp krise, og du spør nå når jeg går inn, da, så kan jeg spørre, er det faglig begrunnelse? Dette har jo Rune Fardal lært meg. Er det en faglig begrunnelse bak det du sier? Eller jeg sier, er det barns beste? Og det er faktisk de to tingene de ikke kan svare på. For de kan det ikke. De aner ikke hva det dreier seg om. Og det hadde jeg bare lyst til å si, jeg tror ikke det er vond vilje, men politikerne må komme i systemet. De må skjønne galskapen før de faktisk fatter interesse og skjønner galskapen. Men tusen takk for at dere står på. Jeg følger dere, og det kan vi gjøre, og jeg skal kjempe i lag med folket. Takk. Nå skal jeg bare si noe veldig teknisk sånn, helt på slutten. Jeg er datasikkerhetsekspert. Jeg ble fjernet fra datasikkerhetsstudiet NTNU Gjøvik ved at jeg fikk tatt beslag i alt av mitt datalaboratorium for tredje gang. Jeg begynte å bruke Qubes OS, som er verdens sikreste operativsystem til det kommersielle markedet utenom militære herda operativsystem. Jeg begynte å bruke det når det var 1800 noe brukere på verdensbasis. Det er dette operativsystemet som Edward Snowden anbefaler, og Michael Lee, som er sikkerhetsekspert for Amnesty International. Dere må være klar over at med innføring av digitalt grenseforsvar, så blir alt det dere gjør på nettet, hvis dere ikke sikrer dere, sendt direkte til USA, og de foretar analyser som de så sender videre til norske myndigheter. Det er også andre ting som en kan være oppmerksom på, som for eksempel at hvis du sitter nærme en vindusflate, så kan de sette en laser på den og måle vibrasjonene og ta opp samtalen din uten å gå rettens vei om å være inne i huset ditt og sette inn avlyttingsutstyr. Og alt av mobiltelefoner på markedet i dag er fullstendig usikre, med mindre du kjøper noe spesialutstyr som for eksempel en Blackphone 2 fra et sveitsisk sikkerhetsfirma. Jeg har beslaglagt to av de fra meg. Jeg har også beslaglagt to av verdens sikreste datamaskiner. Jeg har da den eneste som er signert av utgiverne, fordi jeg finansierte ferdig prosjektet for å få den på markedet etter en år. Vel, den produseres ikke lenger. Kun en som finnes i hele verden. Jeg lyktes etter en stund å få min sak tatt til lagmannsretten, og fikk over halvparten reduksjon i det arbeidet som jeg hadde gjort for forskning. Men jeg ble ikke anerkjent at jeg hadde utført forskning, fordi politiet ville ikke utlevere noen av forskningsartiklene.
ingenting av intervjuer som jeg hadde tatt med folk, og så videre og så videre. Så dere må være klar over at med digitalt grenseforsvar og med de mulighetene som politiet nå har, i og med at de har dette mastergradsstudiet innenfor datasikkerhet på NTNU Gjøvik, hvor det egentlig bare blir pushet gjennom på at de har hatt erfaring med datasaker, og de fortjener ikke egentlig den karakteren de får, men det er noe så. Dere må være klar over at dere stiller veldig annerledes nå enn den gangen hvor de hadde anledning til å foreta kun avlytting av fast telefon gjennom domsavsigelse godkjent av en dommer. For dommerne i dag forstår ikke hva de holder på med. Det var det meste jeg skulle si. Hvis dere begir dere inn på noe som dere tror kan være til skade for politifolk sine karrierer, så må dere være klare over at de er nå i stand til omtrent det samme som en etterretningsorganisasjon kunne. Så bare vær litt oppmerksom på det. Jeg må si at jeg er strålende fornøyd med at vi har fått det er faktisk en sjelden begivenhet at vi har klart å samle så mange historier som er så sammenfallende om det problemet vi kjemper mot, altså menneskerettsbrudd i praksis, for å si det slik, og dette er forhåpentligvis en skikkelig wake-up call til mange der ute som faktisk ser det at dette er et system vi må bekjempe før mennesker går under. Men heldigvis så har vi jo mange som begynner å våkne etter hvert, og det og for noen uker siden så satt Rutt og jeg og Jan i Spania, og vi snakket jo om Jarl Goli sammen med Jarl Goli, og han er jo en litt sånn, hva skal jeg si, for noe definert som et litt sånn sort får i Norge som flere av oss, som da har på en måte emigrert til Spania og gjort en superkarriere der internasjonalt. Han har jo fått masse anerkjennelse i land som Italia og USA og så videre. Og det er litt sånn klassisk den norske janteloven som vi som sliter å ødelegge mennesker i Norge også, at man skal på en måte ikke unna andre å lykkes. Og siden han på en måte ikke har en høy stjerne hjemme, så er det ingen i mediene i Norge som vil faktisk formidle det fantastiske at han har lykkes og som han har gjort i utlandet, ikke sant? Han har faktisk blitt en av de mest kjente norske kunstnerne internasjonalt. Men i Norge så er det ingen som skriver om det, og det er klassisk, fordi at man skal heller bryte ned mennesker, og det er jo litt det vi kjenner ned, at det er jo klassisk også med det norske systemet, at det finnes så mye dritt som mulig, og ender med den personen, sånn at den personen ikke kjenner seg igjen, så er man fornøyd. Jeg har lagt til det at jeg har bistått, ja, det var sånn jeg kom i kontakt med, for jeg så han ble slått konkurs i fjor, og jeg har gått i undersøkene hans. Det er så mye feil. Han ble ikke forsynt en gang rettsinnkallelsen. Han var jo i Spanien når dette skjedde. Så den er ugyldige. Nei, og det er en sånn, nok et klassisk eksempel på denne norske mentaliteten hvor alle ører og tråkker folk mulig, lengst mulig ned i skiten. Men det må jo vi endre på, og det er jo litt av grunnen til at vi er her i dag også. Og da vi satt der med Golin, og så synes jo han, jeg tror det var veldig inspirerende for oss, og det var inspirerende for han, og det var, vi hadde en veldig fin samtale som vi også overførte, dessverre med litt dårlig lyd, for jeg ingen dataekspert, men sånn er det. Men uansett så ønsket han å involvere seg videre i kampen, og han dedikerte da et av sine malerier, et trykk, til en der ute som fortjener det, og vi sendte en veldig sånn uformell, ja, hva skal man kalle det for noe, en slags invitasjon til mennesker som har stått på, og det var voldsomt til respons. Det var i hvert fall over 500-600 mennesker som hev seg på i det. Og det viser jo at denne menneskerettskampen er økende, at flere og flere får øynene opp for at dette vi driver med faktisk er veldig viktig. Og vi brukte jo litt av søndagen da, og synes vi har lørdagen, og søndagen etter frokost, så gikk vi litt igjennom lista, og det var fryktelig mange gode kandidater. Og egentlig så alle er vinnere, alle som på en måte, jeg vil si det så egentlig som at alle som på en måte kjemper for at vi skal ha og verne de grunnlovsmessige menneskerettighetene vi har, de er vinnerne i dette spillet. Og det er jo, alle her skal være, og alle som gjør en jobb for det, bør være meget stolt av seg selv. Men uansett så fant vi en veldig verdig vinner, og
det jo klart at det å ha de nye generasjonene, en ung, fremadstormende dame som har fått føle på kroppen i alt for ung alder, hva det vil si å bli utsatt for urett, for så å ta igjen med systemet på en måte som veldig mange blir inspirert av, det var et veldig hyggelig og lett valg for oss, synes vi. Og denne personen har da vist gjennom, jeg har selv blitt veldig inspirert av at en jente som på alder med mine døtre da tar en kamp mot systemet på den måten hun gjør, og som viser vei for både ung og gammel. Og det jo nettopp det vi trenger. Vi trenger disse uredde stemmene som ikke nødvendigvis skal score høyt i popularitetskonkurranser alltid, for det jo ikke det dette dreier seg om. Det dreier seg jo til syvende og sist hva som viktig i livene våre, og det å kjempe for rettferdighet, og det å kjempe mot urett, det jo det som på en måte ligger i oss alle sammen. Og det jo noe som, hvis jeg skal trekke en erfaring fra de årene jeg har jobbet med det, så det en ting som går igjennom hos alle de menneskene jeg har møtt, og det jo det at det ikke alltid man lykkes i den kampen, for den kampen fryktelig tung. Men det som veldig symptomatisk for alle som kjemper, det jo det at hvis du faktisk kjemper mot det som urett, da, sånn som alle de vi har hørt her i dag, ikke sant? Og jeg vet jo at dette mennesker som ikke gir seg, når du ser på Rune, når du ser på Guttorm, når du ser på Johan, når du ser på Bjarne, så vet du at dette mennesker som står og løper ut. Altså, de gir seg ikke. Det masse motgang på veien, men dette mennesker som vi kaller som hel ved, som i hvert fall står og løper ut, og som ikke lar seg pille på nesa av noen, ja, alle de som på en måte skal mene så mye om. For den kampen, den din, det din eksklusive kamp, og den velger du selv. Men så lenge du har et rettferdighetsmotiv i bunn, så den kampen veldig nobel. Og når vi da har en ung kvinne som på en måte setter søkelyset på makten og på den uretten som hun føler og blir utsatt for, og som på en måte inspirerer andre, så synes jo det valget var veldig, veldig kjekt. Og det var jo ingen tvil om at det var et veldig populært valg, når du ser på gratulasjonene. Og Tommy, du får komme opp her. Nå var det slik at juryleder Ruth, hun vurderte om hun skulle ta en statlig approach. Ja. Som du sa, utnevne meg selv til vinner. Det jo sånn de gjør det. Sånn de gjør det der inne. Men sånn ble det ikke. Men dette altså da et maleri fra Jarl Goli. Og det godkjent, innrammingen godkjent av kunstneren selv. Han synes det ble veldig fint. Ja, det gjorde det. Ja, og du kan være veldig stolt av å ha fått en sånn fin pris fra han. Han følger det med deg også. Det gjør vi gjør alle sammen. Ja. Så det årets pris til deg. Ja. Hyggelig å hilse på deg og bli kjent med deg. Det var det. Mm. Hva andre har gjort i kampen før oss, og ja, og så synes jeg jo at det burde jo komme flere unge mennesker ut og belyse denne galskapen og maktmisbruken som myndighetene utøver mot oss. Men vi helt sikre på at du kommer til å inspirere veldig mange av oss unge, så det kommer du til å gjøre. Fortsett med det engasjementet, det veldig inspirerende for veldig mange av oss i hvert fall. Så jeg veldig takknemlig for at du baner vei for å vise at som den unge fremadstormende kvinnen du at du har hjertet på rett sted. Ja. Det er sånn at vi ser det. Det er ikke alle som har sett det, tenker jeg. Det er forskjellig anledning til å se det på nært hold. Det veldig flott. Ja. Så vi sier tusen takk til deg. Har en liten bønn til de som her. Det jo ikke noe penger i å arrangere noe som dette her. Og det koster litt mye penger å leie dette lokalet, så hvis dere helt frivillig vil gi en liten skjerm.
så vi veldig glad for det. Liten ønskning. Jeg ditch nummer. Ja. Har vi et vipsnummer? Nei, vi har, altså, kan gi til meg, da. Nei, men altså, jeg har et vipsnummer, så kan vi bruke det. Ja. Men, hvis vi er, ja. Hvis jeg, vi er rundt 30 her, hvis vi tar en 100-lapp om mann, så er vi dekket, for det 3000 kroner. Dere må gjøre det dere føler. Ja, vi gjør det. Men dere kan få mitt vipsnummer, så ordner vi opp det. Hva er vipsnummer? Det kan koste det på Facebook etterpå, eller noe sånt. Ja, vi kan fikse det. 90-10. 90, 10, 70, 02. Jeg har ikke vips, og da kommer det. Nei, men tusen takk for alle inspirerende innlegg. Jeg synes dette har vært utrolig bra. Så takk skal dere ha, alle sammen. 90, 10. Gratulerer! Takk for meg!